få en goda förlöka menning att det kommer till att ha det och att det vera flöjre tillbå till nu bøtten som har att ha det att det är flöjre serflockar här det är plats för ödlon som har tørvat i. Att det är flöjre mövelökar för kognitiva vidger, tja bøtten, ungen og vaksnon. Og at det vil kunne mer om ADHD, således at det vil lettere å skilje, og at vi kjenner, og at tannhått det lettere å vite til hjelp som kreves, for å bedre om et liv ved ADHD. Jeg vil også personlig lykke si at ADHD ikke bare en forring. Og jeg lover meg at bruke de samme årene som Elin Løtjen øyne for seg, og hun var en sending om Down-syndrom. Her sier hun at Down-syndrom godt å heve. Og så har vi det øyne vi ADHD. Det godt å heve, tror vi øyne kreativ, og vi øyne arbeidsom, og vi stortlige å være sammen vi, kanskje vi synder streven vi først. Men om vi får rødt og vidger, om vi får rødt og hjelp, og om vi får vidkjenning, så kunne vi være en gave for samfunnet. Kunne komme vi nekvån nødgjøn og gåen hos gåten, være arbeidsom og kreativ. Alt dette kunne vi gjøre samfunnet som en tøk, kan man si, for at de hjelpa og vire okkon og gjeva okkon det beste som de kan bjøa. Og så vil jeg lykke si at det er nekv av skrån i det, og hvis det onker inni her som hever ADHD, og som selv hever, og tid føler at det blir for nekv av lortdagslunsje, så det vel lov å føre ut om å få større friske luft, eller stresje seg bare om det skulle være. Og så vil jeg gjøre året hvor jeg til akkurat årsstørre i det, som Rebecca, Mann og Ela Berens. Det så vel, og takk for det. Ja, takk for det. Jeg kom i leie dikken jøkken hesser trutje tøymaner, og det kan kanskje kjennes langt at det trutje tøymer, men jeg halte ikke at det er å kjennes langt, tøy vi tar nekve imest spennende av skrånne. Vi får at suttje 2 stort filmspråk her hverandre, og en som hever ADHD, greier fra sin opplevingen. Og så gjerne kommer Tormor Stora, i velakne psykiatriske deplonen, og greier fra hva ADHD Og så har vi et eisende finne utlandske ADHD-fellet til førje, og de kommet til landet bare for at ha opplegg for tikkene. Og de Viljarmur Hjalmarsson og Elin Henrikstøtter. Og så kommer på eisende ur førje pedagogfellet og førje lærerfellet at greia fra. Og at enda vi politisk åreskifte her tid og hører eisende velkomne at gjøre vimerskinger eller spyrja spurninger. Men først var vi å søke et filmspråk til å ha seg skjete av Facebook og av Milenon til May-Britt Hansen som hever ADHD. Jeg finner ikke for tunglende i flere år. Ofte jeg falt i at jeg hjelpte. Så kom jeg en grøn av netten kvinner som hadde finnet stedfest ADHD som eldre. Og her så at det passer jo vel på mitt liv. Her leste man at her det typisk finnes bøtt som tannåringer. Her hadde börja flere på utbygginger og sånne jobben først. Og her hadde finnes vitje for tunglinte. Det gjør det så at jeg får at be om å bli utgrønne. Ja, det ringte noen måneder til jeg fikk jeg stedfest at jeg hadde. Som 40 år gammel, og fikk så gjerne høyleva og salarfrøy, ja, vitje. Det vil se stor hjelp for meg. Det må styr av mine tanker og kjensler, og det er bedre å merke etter og sette grønser. Ja, jeg kan tenke å døme æren jeg fikk stedfest og fikk vitje. Hvis mæren har utvarpet fra,
Om morgnarna så kunde jag stressas ordentligt när jag var Kan vi nu ha en avtale om att till fram igen tog ner och så blir det slakt. Jag är så geosensitiv och tar stressa mig. Men nu domarna mest efter och se från. Jag har alltid absolut av bojlisten. Bojtøyen ska nyår. Och höjlevavor och salarfröjlig vittjer må fyljas det. Jag har själv fast hos vi alltid hjälper. Anders Sanchez som det hørte her, han hever mittel anna Jens Marnever vi til at gjørst, og han har sagt her at de hatefellet slipper at bruka Sanchez til sitt virksomhet. Men Arjen er for å gjøre året vi er til Tormo Stora, så kommer lykka ombøyene ur utländska at de hatefellet at sia nøkker år. Gjør så vel. Hej, velkomne. Jeg var glad med at se, hvor mange jeg har mødt op i dag. Men lige som Rebecca sagde, så er jeg Elin, og jeg er formand for ADHD-foreningen i Island. Det hedder formand i Island. Det er Ville, han er vores viceformand, og han vil fortælle jer noget om vores forening i dag. Hvordan vi har opbygget vores forening, og hvilke udfordringer vi har stået frem for. Vi har vores slides på dansk, men Ville vil snakke engelsk. Og hvis der er nogle spørgsmål, som jeg håber, I har, så kan jeg godt komme op og hjælpe til. Ville? Er du klar? Do we have sound? I don't need it. Åh, nu er ja, hakka fyrir. Problemer, men det er Ville. Hi. Now the lighting designer is going to kill me because I never stand still. Never mind, I've got something like 150 theater shows on my back as a lighting designer, so I don't mind. Hi, I'm Ville. I have ADHD. I'm lucky. Would I have liked to have had diagnosis before the age 33? I'm 53 now, that's nearly 20 years ago. And skipped what you just listened from my bit. I was treated for depression by my doctor when I was 33 years old. I knew I was depressed since I was 13. But treating depression, that's not clinical depression, but the result of an under or undiagnosed ADHD. Depression medication doesn't work. So I was lucky. I got diagnosed very early. Threw away that lousy medication. I've used ADHD medication and been without it. And this is just the way my brain works. It works this way, not the other way that the others do. Right, but I'm mainly going to talk about what we've been doing in Iceland as an ADHD society, mainly for the past 10 years. Feel free to stop me and ask a question or whatever. I understand what we call Skandinavisk, if you don't speak too fast. And please stop me if I speak too fast myself. Apparently I'm famous for that. Can we have a slide? Yeah. The virtual slide changer. So, the ADHD-samtökin, ADHD-foreningen, those are our main objectives. I'm going to tell you a lot of things that are on the slides, but there's a lot more there. So I'll try not to talk too much about that. But our main objectives are that children and adults with ADHD are met with understanding in the society. Get the support needed, such as social integration, accessibility to education, and
to get a decent quality of life, just like anybody else and everybody deserves. We started up about 30 years ago, 1988. And similar to what he said about the ADHD-félagið here, we were called what in Icelandic would be something like the parents' company of DAMP. Interesting spelling there. Actually, before 1980, between 1950 and 80, it was called MBD, minimal brain dysfunction, more often referred to as minimal brain damage. Now, my brain may be damaged, but I promise you it's not because of ADHD. From the 1990 to 2000, the sort of academic community, everybody started calling it ADHD or ADD, attention deficit with or without hyperactivity. Today, and it's been known since 2010 at least, we know that it's the same thing. We all have ADHD. We just show those symptoms in different sort of scales. And hyperactivity doesn't have to be physical. I can sit here very still. Even me, that's never sort of still. I can sit here very still, but my brain is all over the place. So ADHD covers it all. It's mainly a hereditary thing, at least 85%, if not more. So genetic genes. The rest is something that, people have had brain damage after accidents or other stuff. I must say, though, I was shocked yesterday when I was told that there are psychologists in the Faroe Islands today who claim that ADHD is the result of something that happened to you in your youth. I'm sorry, guys, I was born this way, and that fact has been known for at least 30 years. Believe me, I was shocked. That's why I'm saying today. Not many, but that it still exists. But we are to the next slide. In the office, well, we have an office. We have regular opening hours. It's a really important thing. And also, we have a full-time director, managing director, director. One of the things that we changed about 8 years ago, 2011, was the fact that we put the director in sort of 100% paid job. And then later on, we've started to have the foreman slightly more and more, and she's actually now coming close to 100%. And we need to add a third person even before the end of this year. But it's really important to have this office and to have somebody who's dedicated to do all the background work. There's so much other things to do. And never mind the fact that half of the board may have ADHD, so, we can be all over the place. That's just normal. We have a large board. We actually have a board of 7 main members and 2 backups. They're all volunteers, except the foreman. We do it on purpose, because a lot of the work, as usually in this kind of a thing, ends on our shoulders. So we call everybody in for every meeting. Not everybody can come all the time. And by having that many people, we actually make sure that it's just not the foreman and the director, in my case, the vice foreman, that does all the things that have to be done. It's a mixture of people with different qualities, different qualifications. Some of them are psychologists, psychiatrists, with some educational qualities, or parents, or idiots like myself, who just happens to be brought up in a home where we talk about things, whether it is mental health, physical health, anything else. And that's one of the reasons why I was called to the board, because I was writing in the papers in 2000 or something, saying things that nobody else dared to say. I'm the first person in Iceland to go on a news magazine show, probably 2014, I think it was, and say, yes, I take this medication. I'm not ashamed of it. There's no reason to. Nobody else dared to go in front of the camera. I forgot to ask my cat, so I just did it. Now, switch slides, please. The numbers you see for ADHD in Scandinavia, Denmark and here, probably Northern Europe more or less,
is something like 2.5% for adults and 5% for kids. Those numbers, I say, are too low. They're based on old diagnostic sort of scales. You know, an academic will kill me for saying that, but there are good arguments for that it has to be revised. Now, in the States, they go a lot further than that. They go above 10% for kids, even 12, 13%. That's too much. I think on average there, for the whole, it's probably 8.8, 9%. We think in Iceland it's about 7 to 10% for kids and 4 to 5% grown-ups. Now, it's a development disorder. When you get past the age of 25, when your brain stops developing, yes, you can get rid of your ADHD. Or it changes. But it definitely does not disappear the day you become 18 and you can't use your old children doctor and have to go to an adult doctor. It doesn't happen that way. Now, there is another reason why it's higher, why we see a higher diagnosis in Iceland. One of them is that we have more doctors that studied in the States. And if you look at certain things like medication over Scandinavia and Iceland, I say I use medication because I watch those numbers a lot. You can see the same sort of rise. Iceland is simply 3, 4, 5 years ahead, depending on what country you look at. Norway was pretty fast on our heels. Sweden was in the end, but they've actually come up. But it's the same gradual increase. Is it inherited? Or, well, I was going to say, is it possible that Iceland is genetically different from the rest of Scandinavia and Faroe Islands? Yeah, it could be. Who were the Vikings who actually went that far? Who were the other people they took with them, the slaves from Ireland and Scotland? It's quite possible. I don't think it's going to matter a lot, but I'll believe it if I see a decent genetic study. Faroe Islands, yeah, but with only 50,000, you could go either way. It could be more here or less. And are they all related to who? Herra Clement from what, 17th century? So that means that, yeah, you probably all have it, or hardly anybody. I don't know. Yeah, the way diagnoses go, I think you need to go back again. What's the movement for signal for back? He's doing the slides up there, guys. So, for children, usually the school psychologists will do the pre-scanning, and they will send you up to the, what's it called, Center for Child Development and Behavior. After that, the parents can be advised for medicine, or the parents or the kids can get some classes or training or assistance in that sense. For the adults, we either go to the HDHD clinic at the state hospital. It's supposed to be, the one that should deal with everybody. But from day one, we knew that it would be underfunded. There was no chance they could cope. So we also can go to independent doctors, psychiatrists. Or we could start with a psychologist, because you don't need to go to a psychiatrist for HDHD if you don't intend to think about medical treatment. So it can be done, but that's how it's done. Now, next slide, please. Now, by Icelandic law, every child has the right to receive education according to needs. Now, in general, each school has to provide surroundings for this to take place. They have to provide the surroundings, not necessarily have themselves all the funding or have in-house the staff. That can come from the social services or health care or whatever. But the school has to accommodate it to take place there. The way the ideology called inclusive education was implemented for the past, decade was it? And the way it was done in Iceland, it was extremely controversial. Extremely controversial, to say the least. I have nothing against the ideology. Inclusive education, there's many good things in it, but it was done wrong and ill-prepared. It was underfunded, there was no clear path on how to implement it, and for example, most schools lacked the physical infrastructure and academic knowledge base to proceed.
How are you going to take all the kids from special schools in, heavily physically handicapped in huge wheelchairs, and there's not even a lift in that school? How are you going to get them into school? There's not even a ramp. It was that kind of a, short-sightedness. Can we switch to the next one? Yep. In 2011, we decided to sort of change course, to put long-term emphasis on increasing awareness and understanding about how ADHD affects a person's life and prospects. I came on the board about mid-year that year. So yeah, I know this part very well. We did reach out to a lot of celebrities and other individuals that have a high social visibility, actors, musicians, our then city mayor, and even our first lady at the time. They lent us their support, their faces, their stories, and all of which spoke of both their positive and negative experiences. Tell it all. Do I make mistakes? Yeah, sure. Most of them silly. Oh yeah. But I can also do a lot of very good things. There are things I can do that I would say most of the population either can't do that well or even can't do. Because ADHD, the same sort of symptoms, I hate to use the word symptom, the same things, the same qualities there. They can be, in front of your legs all day if you have a bad day, but the same things can be the thing that makes you a better thinker or a different thinker than anybody else. We published that year alone 5 new brochures, distributed them to schools, hospitals, etc. And we were very visible in all kinds of media to change the general census towards ADHD. And specifically, of course we had to defend some things and be argumentative. But we focused on the positive sides. And suddenly, and not suddenly, but today, I'd say in the last 12 to 18 months, we have seen the journalists that pick up stories that we start or somebody else does, and they pick up our points. They don't accept everything we say, but they do ask the others that usually have based their information on lack of knowledge, they do ask them the right question. And it's taken now 8 years. It takes time. It takes time, but it's coming. Still ongoing. I'd say for the next 5 or 10 years, we'll be in the place we aimed for, 8 years ago. And we'll carry on, because this job doesn't stop. My ADHD is not going to go away. And I wouldn't want it to. Next slide, please. Just an example. We have a good website with a lot of information. We're about to publish it, because 10 years plus website from an ADHD society, it's become rather cumbersome today. I wonder why. And then we have an active Facebook, and up north, where there's the second biggest town outside the Reykjavik area, they have their own webpage, but we have a lot of active Facebook groups. They're not run by the ADHD Samtökin. They're run by individuals. Some of them may be on the board. I'm on the one of the 2 that started the second one, Voxnir með ADHD. 6,500 people. If my estimation of 7 to 8% is correct, there are about 20,000 people in Iceland with ADHD. So we have a lot of them in there, and they're very active. Another group that's very active is the Samtalsgruppi til foreldre. The others, well, some of them are examples of offshots. The Kvinner group, that came out of the big group because the women want to speak on their own. They're also in the other one. But I also put the most problematic ones, like parents, foreldre 16 til 10 eller 12 til 15. They're problematic because the parents, the kids, go through this age very fast, and the parents, they don't belong to the group anymore, and they die. They don't grow. But this kind of stuff, you can do it yourselves. It doesn't have to be ADHD félagið here.
You can do it yourselves. And if anybody wants advice on how to admin it and what to stay away from, get me a mail, send me a mail, no problem. Next slide, please. We have open discussion meetings, samtalmøde, twice every month. So one for parents and another one for adults. Anybody with HDHD or anybody who has interest can attend. They don't have to be a member, it's free. We'll get anything from 5 to 50 people, up and down. Actually, the first meeting, I was new on the board. Somebody fell ill, and I was asked to step in with about 3 hours ahead of me, talking about children. I have nephews and nieces and grandnephews and nieces. I don't have children. There was one guy who came. Oh, and we could help each other. Great place. But it's very important that it's free, and you don't have to be a member. You can actually be on a post list without being a member. So we give a short introduction, usually focusing on a subject, medication, positive sides of HDHD, siblings, couples, anxiety, teenagers, and controlled substance abuse, whatever. And we try to have it led by a professional, quite often somebody from the board, but we do fetch people from elsewhere, or at least somebody from us well qualified will be with a person to make sure things go. But hey, it's a samtalmøde med ADHD-folk. It'll go all over the place. It always happens. Shame I don't have my own sort of slide controller because I'd be going back and forth. I usually do. Can I have the next slide, please? Hang on a minute. Yep, sorry, my iPad. So each course, those are courses that we have that people can register for. Usually, they're all of them, you have to pay for them. Yeah. Sometimes we get somebody to actually sort of pay most of the costs, but people who attend, or the kids who attend, they have to pay. So just an example of it, things for those to help. Next slide, please. We need a lot of money. We sell a lot of stuff. We try to have things that have something to do with HDHD, and we make sure it's fairly good quality. We have gotten, the fidget cubes from somebody that's sold to us. So we had a bin it. We don't sell stuff that's not correct quality. But great things. Bouncy bands, brilliant. Put it on the chair or on the table for the kids. And they get movement. Do you know why hyperactivity probably, is there? The fact is that my HDHD brain doesn't utilize the dopamine in the brain when it's there, and every movement increases dopamine production. So kids realize that at a young age. That's the physical hyperactivity. I'm creating more dopamine, yes, which is needed just for the nerve ends to talk together. So don't mix dopamine with dope. It's just the name of a hormone. Of course, every autumn the reflexes. Probably like here, we have very dark winters and people silly walk around in black clothing. But hey, you don't need to be outside. I've got mine here. So we make one every year, and the artist on them makes them. He's got HDHD, but he's always about to go and have himself diagnosed, but then he sees a dog or something else interesting on Google. Those are his words. Next slide, please. We have actually had published those 4 books. Some of them are written back home. The one on that side, the other left. Well, left to you. That's actually a translation. Those are actually very expensive to make. But, it's worth it. They live. And all of them, I think, specifically the one, well, all of them, I think. How often have we reprinted them? So, to be a book publisher, you say, how many are going to sell a year?
Nah, we don't get in the cost in the first 2 years. After 5 years, we'll have the cost and more. But we have to put in effort and find the finance. I think Ares book. Yeah, the one on the left side? Yeah, I think we have printed it in 5,000 copies. 5,000 copies. Yeah. It's called in English, Understand Your Brain, Get More Done. Leyndardómar heilans, látið verkin tala. It's good in English. It's a nice, chatty, lightweight. But I can say that, yeah, we need to actually translate it and change some of the chapters when it came to things like advice on finance and stuff. So even for the Faroe Islands, they would have to change it a little bit. Next slide, please. Here's just some of the brochures we've made. We have, kindly enough, got a lot of them from the Danish Society, or we've written them ourselves. And then we have had some of them translated, both the general one into English and into Polish. We have a huge Polish community. And I think you can see those up there if they haven't finished by now. How much did I bring over? 13 kilos? Those are great things. They're free. Send them to the clinics, the schools, whatever, where people can find them. Next slide, please. We have regularly, about twice a year, sort of mini conferences. Something that can be rigged up in, you can attend in about 2 hours, whatever, on a specific subject. We sometimes charge admission, and if we do, we make sure that the admission for somebody who's a member is pretty low. One reason for charging admission there, though, is just the fact that you need people to register so you know how big a room you need. I'm not sure how many you expected to see here today, but you could have, have 2 rows, or just, outside there. I don't know. But that's always a problem. Next slide, please. Now, this is the Sunnhedstjeneste. You see, I can't speak Scandinavian, but there are difficult words there. We have basically 3 steps. So, the third one, that's the National Hospital, high-tech hospital. Second one, you need diagnosis to be there. It's the services of psychiatrists and stuff. Or the departments that do the diagnosis before you could go there. And at the bottom, you usually have the general health care, the one on the corner where you can go and see a nurse or talk to your general doctor or whatever. ADHD-samtökin in Iceland is recognized as part of that. We are the part of the first step. That was a really important recognition for us. Next slide, please. It's important because we get to run the office at least 9 million Icelandic kroners, 500 roughly Danish, 500,000. And this year we actually got another 6,350,000 Danish, mainly to reach outside of the Greater Reykjavik area. We need to do more of that. And if there's anything I want to definitely learn from what you do over here is how you deal with that in the Faroe Islands. Because I think this goes both ways. We learn from you, you can learn from us. We got the Icelandic Disability Alliance, we are part of that. What was the name of it here? Öryrkjabandalagið here, the name of it here? Björk, what was the? MEGD. Yeah, we got the GT all the time. So it's the MEGD of Iceland. And we get at least 3.8 million from there, 210,000. If anybody can calculate fast, you'll know that 850, 9,070,000, it's not going to pay full-time wages for 2 employees. So we need a lot more money. Where do we get it? We seek, things for different projects. We do have member fee. We decided a long time ago that yes, we need that much more money, that the member fees are not going to matter that much in the big picture. So for a few years now, we've had it 365,000 kroners a year. That's 10 kroners Icelandic a day, less than 1 Danish kroner a day. It's probably half a Danish kroner a day.
but the number, the 3650, is just, it's so nice. Okay, I need to carry on. So what we also have to do, we have to seek funds from things, sell things, books, and get grants from individuals and companies. Next slide, please. Now, yes, I understood it before. We've out of time. How much can I stretch this? A little bit. So, not much on offer in regards to treatment when it comes to work and education. The state does not subsidize services from psychologists or personal coaches. All cost is carried by the individual. And the ADHD Samtökin have pointed out the obvious fact that without further support, the chances are that individuals with ADHD will end up unemployed and even become end up as what you would call an invalid. Not a very good position. We've also pointed out that adding support now will without doubt save the society a lot of money and otherwise certain cost in the future. Now, during the ADHD Awareness Month, we're going to focus on ADHD in the workplace. Next one, please. Waiting lists, they are long. We are seeing something like adults, 3 years, kids, 2 years. There are 400 kids on a waiting list. I need another slide. Yeah, that was the waiting list one. By the way, anyone can have a copy of this and download it. Björk or the ADHD Félagið will make sure of that. Yeah, it's basically this information, so let's go to the next one. Now, I need to change. So, we want to see an increase in psychological services, not the least outside the greater Reykjavík area. I need water, whatever the time flies. So, easy and early access to psychological services for adults and children alike. It can be a key factor in avoiding depression and anxiety within the ADHD group, both of which are very common side effects of undiagnosed and or untreated ADHD. I've heard you had ideas of, or some party of adding this for the age group of 15, 16, 35. Come on. Free for kids, free for teenagers, and as far off as you can. It'll save so much time, energy, and even for people who, get diagnosed very late, they get help sooner. Next slide, please. I've got a boss here that he's got a whip. Those are our future goals. Those are the things that we're going to look for. Again, I'll just leave it there. And final slide, please. We want to increase awareness and emphasize the positivity sides we can use to fight prejudice. We aim to see in the near future that ADHD is no longer an obstacle to anybody anywhere. We believe that in the future everyone will see ADHD as a normal part of our society and no individual should have to suffer for being diagnosed. The strength within a small and tight nation such as Iceland is and may be very much a helping factor for us to achieve this, or achieve those goals faster and sooner than most of our neighbors on both sides of the Atlantic can do. And in that regard, the Faroe Islands are no different from Iceland. We can do it fast. Thank you. Ja, takk for Viljormer Hjalmarsson for dessa avhåverte framløvene. Og så færer vi videre til nekver fordomar, åsemjer og gytingar om ADHD. Og tuskjel elvete eisne til at det trobult at vinna virkjenning. Men nast av skronne til Tormod Stora, iverlakne psykiatriska deplenon, han får greia fra hva ADHD verilig Gjør så vel, Tormod Stora. Og jeg skal minne deg at det 12 minutter.
Ja, takk for det. Og jeg halte det er særskilt avhåverst hvordan jeg folk illustrerer det. Det viser jo en avhåver for det sånn evnen. Og 12 minutter er ikke lenge tøy, og nå skal jeg lykke innstille meg på så jeg ikke kommer å si til omtidelsene som akkurat islandske vinner akkurat har sagt. Det har du finner vi. Men det som jeg kan si om at det er min rolle i så måte, at nå arbeider jeg primært ved voksne folk, og det har vi for så vidt voksne folk, at det har vi arbeidet ved de siste 20 årene eller sånn. Så når du som sier, kan du basere på de erfaringene som vi har av tog øst. ADHD er som hodtag jo nytt et eller annet sted. De fleste sier, men hatt det vært i stedet jeg var ung, de som er munn aldri, eller eldre enn det, eller sier, men det var jo ikke, det har man ikke da jeg var ung, eller så. Det er ikke så leskurser. Nei, det gjør det heller ikke, og det nevnte jo Østlandet næsene. Det har skiftet sin til navn. Det har vært nekvart, ja, altså vi kan fære 100 eller långt att tøyna her som psykiater og har beskriva og neurologer som beskriva at det var et eller annet vi nøkron bøttene særlig som gjør det at de ikke ordentlig kunne innordne seg under de reglene som de mener for. Det var sikkert det som fokus var, det var fokus på atferden. Og det er i det instinkt, det er i det hyperkinetisk syndrom, det er i det MBD som var nevnt her, og det er unger så kaller man det for damp, og det er det stadigvæk middelnæg folk, damp. Og det ligger sin i årene, som det råker litt til det ryker en lærestand, damper er for en avfølt, og så er det nå, det er han damper i det, og så er vi bruker året damp, men det stender jo for noe helt annet, nemlig deficit in attention and motoric perception, altså det er en engst stitting. Vi har det jo eisen og korrigerende smål på noen måter, og det henger nok sånn vi har tås om bøten som vi har vært høyrelig. Det er høyrelig, det betyr det lurt ikke etter det som det har vært sagt, og det her problemet er. Til øyelt han er høyrelig, altså. Og så har man en annen ord i gjennomsmålen som at det var oppdrien. Og det ligger som oppgaven at det ikke er han som problemet, det er jo foreldrene egentlig som er problemet. Det har vi ikke oppdrivet så bare noe vel. Han er oppdrien. Og det har man nesten ment at det her var problemet, det var foreldrene som ikke gjør sin rolle noe vel. Og man har eisen gjort, man sier, det man kallar genoppdragelsesanstalter fra dansk og Mali, altså man for å prøve å oppdrive bøttene at det, så man sender det i imsk stø, her som pedagoger og andre, gå mennende folk skulle oppdrive det på andre måter. Man har eisen sett henne atferden, altså det nytter ikke å tåse vi, det er jo høyrelig, sier vi da, og så har man eisen prøve at i stedet for at ikke høyre at det ikke vil høre, han må føle hver eisen at det tak. Så man jo prøve å boka bøttene på imsa mater, skolene finner jo en sånn push, som det kunne være spanksrør, det er ikke i Spanien å gjøre, men det var spanking, rør som skolene hadde, for jeg prøver å få bøttene til å oppføre seg så leis som man jo for gjerne vil de ha ut i samfunnsvei. Og det er imske mater, og så har vi det rønt imske mater i trusen og fjersene, vi pedagogiske midlene, imske ørensløven og psykologiske midlene og så videre. Men innenfor det sørste årene så har man liksom kommet etter at dette her hender atferdsmessige problemer. Atferden er ett, men det er ikke bare det. Det er noe annet som ligger ute i eisen, det er noe som man kaller for oppmerksomhet, det er konsentrasjon, og maten å kunne husene som konsentrerer og filtrerer det innsikt som er ferdig til noen funksjoner i heilene som normalt kalles eksekutive funksjoner som særlig er trupelt vi, og det er noe som utvikler seg til ødlund, eller bøtnund, så utvikler seg eksekutive funksjoner, men det viser seg at som mån så utvikler det ikke lykke vel som ikke øren. Og det gjør jo at man eisner i det her, det som nå er det ADHD, som stender for attention deficit and hyperactivity disorder, som er et utviklingsforstyrrelse. Altså det er en utvikling til bøttene som ikke gonger til nøkron
som gjør, altså det er imest. Og det snur seg ikke om intelligens, det som er fornuft, men det er eksekutive funksjoner som er planlegging og strukturering og å kunne konsentrere seg. Og så er det som det snur seg om, som ikke utvikles på samme måte. Da jeg begynte å lære for kjøtt, da var det således at ADHD, som det var begynte å ta eller damp, det var en sjuka som bødnøtt, eller et problem som bødnøtt. Det var noe som man tok seg av i badnadspsykiatrien og i vaksenpsykiatrien var det ikke noe som noe interesse for det, tror jeg at det var definert som en badnadspsykiatri, noe som man vokst fra. Men det er så at det var jo begynte i 50 ganske snart, da sier jeg, men det ser ut til at det er faktisk ikke alt som vekser fra det. Det vil si vekser fra det at det tar. Men det er også å si at hvis du nå husker det som en utviklingsforstyrrelse, det vil si at man er forsinket av sin utvikling av de eksekutive funksjonen som sitter primært frontalt i heilandet, så vil det da ta man nådd til voksne alder, så har man nådd til. Så vil man ikke utviklingsforstyrret og tog oss langt. Det var antatt, men det viser seg at det er det ikke. Det er det nøkker som gjør. Nøkker kommer opp og hatt i eksekutive funksjonen som generelt, men det er kanskje helten, omkring 70% av de som får stærfest at de er bøten, de nå ikke får ikke utvikle sine eksekutive funksjoner. Vi kommer alltid til at halte atterut, det vil si at de har en troblagevis en eksekutive funksjon alltid. Man snakker om at 30% cirka av åren kan man tenke av, det vil si en 20 år gammel, som har troblagevis en eksekutive funksjonen, skal man kanskje tenke til at alt det vil si at planleggingsmessig konsentrasjon så vi er svære den til en 12-13 år gammel. En som er 30 år gammel svære til en som er 18-19 år gammel. Det vil si ikke komme opp og hatt i her som funksjon. Og det er det som man har som avbjørnger alle tøyene tar man hever at det er det. Tuttleggen av at det er hvordan jeg eksisterer alt innenfor det form av vatten. Hvordan tuttleggen er, hvordan jeg har at det er til imest, nå nevnte han kjedel 20% av bøttene, og cirka helten ganske av vaksnen. Og til at det er ut fra tankene at det er cirka helten som blir via av troblegger, at det blir vaksen. Tuttleggen i Íslandi høyre, så er helt ut over høyre enn hva vi da råkner vi. Ofte råkner vi mellom 2-4% i Norrlanden. Kanskje er det høyre, det vet vi ikke enn. Men det er altså ikke så oalmyndelig, så det er nok sånn jeg som har det. Og hvis du så husker om hvordan jeg folk vaksen, og man får 20, mellom 20 og 40 som har det, så kunne det bli nok sånn jeg til sammen som det snur seg om. At det er eisende at det er en diagnose i psykiatrien og snur seg om at man stærfester ADHD, eller man stærfester om man ikke kan stærfeste man ADHD, men det er det som man kaller en diagnose, en dimensionell diagnose, til å si at man kan ha et synder, og det snur seg om attention deficit, attention, oppmerksomhet, og så snur det seg om hyperaktivitet, det vil si man er roligere, og så snur det seg om impulsivitet, det er ikke kunne boja, og ikke kunne boja til man har tøren, og man avbryter ånder, og kan ikke stande i kø, og disse tingene, og tenker kjøter avgjør uten å huske om konsekvensene av det, til impulsiviteten, til en parster, hyperaktiviteten, som han har nevnt, at man kan godt sitte stiller, men det kører et eller annet sted øyelig kjøtt, som er motorer som kører inn i høtten og alt det. Til bøttene så er det ut på andre måter til det som klatrer, og kunne ikke være fri og så videre. Og med oppmerksomhet til det her, jeg kunne bli livet ved en oppgave. Man kan snakke om oppmerksomhet, man er selektiv oppmerksomhet, til at man iverhører og kan utelukke andre stimuli. Det var det som hun vel nevnte i filmen her, at det utdarp stod fra, så fyllte det til lykkende jeg som alt annet som var tås. Man kan ikke skilje midtelen, man er ikke selektivt oppmerksomhet.
Og avhaldande oppmerksomhet til å kunne holde fast vi og bli liv vi, og delt oppmerksomhet til at man kan skifte fra en evne til et annet, og at man kan gjøre flere ting på en gang, et samtidsoppmerksomhet. Så det er flere faktorer, og da man snakker om dimensionelle diagnoser, så er det her man kan ha et syndere av nøkron og mer av øren og sfære. Det er ikke så det som sumt med kategorielle diagnoser, her vi det ikke. Det er ofte at vi vilja, vi færd lakna, så vilja vi ha en kategorielle diagnose som sier, her vi holdsbetennelse, eller her vi ikke holdsbetennelse, til enten eller. Ja. Og det er nærkere diagnoser som er så, jeg på veien, eller jeg ikke på veien. Ja. Jeg kan ikke være sindre på veien, eller små på veien, eller lydsindre, nastan, men det er enten eller, det er kategorielle diagnoser, men det er dimensionelle. Ja, du hever absolutt noen ting som ja, at jeg har det skadan et eller annet sted. Kanskje ikke så øyla negv at det behøves det behandles. Kanskje er det okkur som du har mer av, og okkur som du har minne av. Det gjør så at det blir nok så imest hvordan folk som hever at jeg det hvordan det er i sin atferd og sin måte som de føler at de har det på. Det som og det gjør så at det er at det er øyelig imest. Det er øyelig imest og det er øyelig breit. Og det er som ikke ordentlig for jeg lærte ikke ordentlig om på de 12 minuttene som jeg finner her. Det må være omkring at jeg kan gjøre det. Det står ikke i meg glas her reisende. Men det som er områdende, da man snakker om at det er tøtningen av at det har vært vidtjørst. Tøtningen av at det har vært vidtjørst til bøttene, for at de skulle være bedre for som man sier, å klare sitt gjennomslag. Men eisen tøtningen av at det har vært vidtjørst til voksne som ikke har finnet stedfest diagnosene som bøttene. Og det er, hvis man ser det fra de enstaka personene, så er det en løying til de enstaka som hever at det er. Løying på den måten at det gjør noen trobeleggere. Nå nevnte meg i videoen her akkurat av men det er at man hever noen avbjørnger, og at det viser seg av folk som hever at det er. Hvis det ikke vil vidtjøre, så får det ofte nekvar trobeleggere av psykiatrisk slæge. Det har vært depresjon og angst og misbruk av euforiserende stoffen, av alkohol og stoffen, eisene, som man bruker som behandling formentlig. Og som sagt, det er for den enstaka, og med en sånn tøtning at det har vært behandlet, så er det de kan klare seg. Hur gör vi efter det samfällagsliga? Nu är det en politiska fond att snurra sig om. Hvis man säger efter kvantutning är det för samfällag som så att folk vill behandla i. Så vet man, och det är så en dansk handling som Rockwool-grundaren gör det för några år sedan, att här hukte efter några folk som får stärfest att jag det är vuxen. Hvordan har det hej klara sig immun till de som vinklar stärfest eller som finner stærfest eller behandler immun til det som ikke har vært det. Så hikker man etter at så ser det ut til at hvis du hikker utgangspunktet tog helt klart til folkene som får stærfest at det er det som vaksen immun til resten av befolkningen. Så viser det seg at hvis man hikker etter hvordan jeg har vært fjerneie som bøtten, altså til badnavern til døms, så er det i Danmark cirka 2,1% av befolkningen som har vært under andre badnaverntar regi, fjerneie. Vi har tatt det snurr seg om her som man har vært det, så er det 22,1% av dem. Hikker du etter dem som har tidlig nødvendig flokk til dømes, så er det i Danmark cirka 4,5% som har vært avsluttet av nødvendig og ikke, ja, men tar man ikke etter dem som har det, så er det 38,3%, det har en lagre utbygging. Hvis du ikke etter hvordan jeg har psykiatriske diagnoser,
så det 0,3 i befolkningsstandard, men 2,5 til det snur seg om folk vi ADHD. Hvis det snur seg om folk som har finnet dom for et eller annet kriminellt, dom eller bøter for å ha gjort noe kriminellt, så det i det danske voksenbefolkningen cirka 9,6, medan det 30,8 av dem som har ADHD. Og her man ligger etter årsinntøkene til folk, så i gjennomsnitt 321.000, men i hesten som har ADHD det 211.000. Det 100.000 under etter året til bekanningslutgjørt. Medan danskere i gjennomsnitt voksne bruker 1.500 kroner i medisin, og året så bruker folk vi ADHD 90.000 kroner i medisin. Hvis man ikke ser om ferdslevanlykker til dømes, så det gjennomsnitt 2,2% av folk som involveret i en ferdslevanlykker, men du hikker at det sneder som har ADHD og behandlet, så det 6%. Så det måneder større, det måneder flere vannlykker, det større kriminaliteter, det klarer seg verre av utbygginger og sånn, det klarer seg verre av arbeidsmessig og sånn, og det gjør så at det utfordringer til den enstakker, men det hadde liksom som ser ut fra til samfunnsperspektiven. Det som viktig for meg å si og understryke her til at ADHD det som man kaller en performance sjuka eller trobladj. Det at kunne ut innan nekka, det at kunne gjøre nekka. Til her trobladj ligger. At gjøre det som man vet man burde gjøre. At kunne gjøre det. Til her trobladj ligger. Trobladj ligger ikke i å vite hva man skal gjøre. Til vite som hører at det vet vel hva det vi kommande burde gjøre. Det var så helt for bøtten, og man til vaksen bøtten videre vel hvordan det skulle oppføre seg ordentlig. Det som ikke gjør det, det som ikke kunne. Og som vaksen så vet man vel at man ikke burde gjøre det, eller man burde gjøre det, men man får bare ikke gjøre det som man vet man burde gjøre det. Men medparten av et fyrskipen og hjelp til å fortelle folk hva det skulle gjøre. Du skal bare gjøre så vil det. Det vet jeg vel. Det ikke her problemet ligger, jeg vet vel. Jeg kommer til å gjøre noe annet. Til et eller annet connect ikke helt riktig. Men medparten av det som hjelper for noe ofte å fortelle folk hva det skulle gjøre, selv om de vet hva det skulle gjøre. Nu har vi snakket sikkert 12 minutter langt lengst. Ja, men har lykke helt stått og så det en politiske fonder, så jo jeg sinter på fokus på bylister til utgreining og kanning av ADHD. Og så om det som hendt i den for det sørste årene, det at folk ADHD-fellet og andre har gjort oppmerksom på at det noe som ADHD, og det har vi da selv gjort. Og det betyr det folk som ferdig til laknene og sagt jeg vil gjerne utgreines for ADHD. Jeg halte faktisk i hodet til å lese på samme måte som May-Britt visste at hun Elise og stod med det, så får hun til laknene. Og så vil man gjerne utgreines. Og til at det en muligste til utgreining, det har jeg faktisk litt sånn skilden jeg selv. Så lykke for at komme til det. Da det snur seg om bøtten og unge under alt så har vi så godt som mange bøylister til utgreining i det. Det hadde vi før. Nå nevnte han i Østland, de hadde de 2 år bøylister til de unge. Det har vi ikke. Det innenfor måneder det snur seg om. Men til voksne har vi nok så lenge bøylister. Det kan vi opp til år. Og det hvis jeg skal forklare hva det så har han sagt at vi da finnes nek folk som vil utgreines, det kunne vi godt. Det ikke så torførst det utgreine folk vi at det men hva så? Jeg kunne godt tromla nok ting, nek folk søkning godt finnes nek kollegaer kommer ned fra Langkrestand fra og staffes til diagnosen og sagt, du hever at det til lukke vi tog. Men vi har bare ikke noen mulighet til annet enn å gjøre den medisin. Du får en resept, og så kan du få kommunen lagt noe for en nødvendig resept neste uke eller neste måned. Du bruker for det, farvel, takk 4. Det lydsindet av det danske modellet. Danskerne har ikke så lenge bort i. Her avgjørst at selv utgangningen skal gjenge 4 psykiatere i et psykiatrisk regi.
och så ska man starta medicinska behandling och så ska man avsluta det i typ staterna 2 till 3 vidhaller och så är det kommunlakten som så ska utskriva mediciner till det och så är det här behandlingen. Det är inte mer. Den modellen kunde vi gott ha valt. Men jag har själv helt att det är en fatagsligt modell att göra det, att utgåna folk som har så komplexa sjukhusöver och så avslutar det till kommunlaknarna att få utskriva medicin och kommunlaknarna har inte liggande skil för att det är som jag har och vi som arbetar visst på andra mata. Och men det vill det just att vi inte hade brylistan. Men så hade vi har helt fast i att ta stäffast av det så får man tillbå medicinska vidger som termeter vid rättliga nöjet så att de vuxna. Men eisen att det får en uppfyllning och vi har ett ambulatorium här det kan komma och några av dem har bruk för att få social hjälp till att kunna klara avgångarna vid det sociala systemet, skolasystemet och andra. Några har bruk för att få omkring att hjälpa och väleja det i imska ting och några har bruk för att få på en psykoterapeutiska behandling och så vidare. Och här är avbjörningen att här kapaciteten, här har vi har inte finns några pengar till att arbeta via ADD. Det som vi brukar det har vi egentligen tid från omkring öron sjukdom. Och det kan man göra bara i en avmarskad mån. Och det är som vi fokuserar på bylistar i hälsoväsen så är det att det manglar särlaknar så är det är det inte. Det manglar att få några sjukdomsfröingar och en psykolog och en socialrådgivare till att färg så kunde vi gott avveckla bylistarna innanför rättliga statur. Hvis det är man vill. Hvis det är man vill att man bara ska göra det danska modellen så ber det eisen till är bara nog så attrahaldande att välja till lösningar. Det är den billigaste för samhället, helt säkert. Så släpper man från att göra dem negativ terapi och sånt. Men alltid den utsädigaste. Så här kan du kanske sparska in till det politiska tjärtet som vi har sagt. Tack för det. Ja, tack för Tormor Stora för jag ser 12 minuter. Jag vill kunna om att ha varit stäcker om en lilla löte här att det hade förläge bjöd kaffe. Och så vet jag om onkel tekniker kan göra filmspråket klart här på ett. Det är så att omlai 4-5% bötn och 2,5% vuxen i förrjun häva att de hade. Och detta avvarskar inte bara de som häva det, men eisne familjerna tjata. Så man kan se att här i förrjun så är det lotfastliga neckförföringar som avvarskar av att de hade så eller så. Och en som dagliga ströjest är Rebecca Niklasdotter som hever en son som hever autisme och ADHD. Och vi sitter filmspråk här. Jag heter Rebecca Niklasdotter och jag är en son som är 15 år gammal som hever autisme och ADHD. Akkurat dagligdagar är filter vid stress, sorg, storan och vanlöse. Och det hever han varit de sista 15 åren. Vi vet omgått vi från dagligdags, från år till år, kabujer, vatten och tjockon. Han hever en diagnos. Han är öjlig avvarskar av det, att han hatt, att han inte tåler oregg. Han är jo och sansa sensitiver och han är törva strukturer för att ha en tålig dagligdag. Det som vi upplever är att samhället i rumar kvargan honom eller åkken. Skola tillbå som är till han får vi inte. Vi får vita vad han är törva och vad det är nöjt för hans truna och mening. Men till allt känner allt så får jag vita att det är plats för honom. Det är rättande ånderböd tackar för givet. Det är inte hans rättande. Nu huxar jag rättande till skola tillbå och till det goda badnårarna som man ofta hör om. Han får en gång inte skola tillbå som är attla honom och som är rått till att han ska få. Det är inte plats för honom. Först till att det är att vara föräldrar och få veta att det är inte plats för tvinn och badna. Ute här. Det finns inte något värre. Vi så känner framtid som är otroligt tung här i färgen.
Vet att kommer till skolan, arbete och sätta ner henne. Det är inte en dag över här som man kan sätta sig ner och kvila sig och också att allt gånger. Det har vi inte kunnat efter 15 årene han har varit här. Och det är inte hans skyld. Det är heller inte åkara skyld som förälder att han har en diagnos som är ADHD och autism. Det är något som man fötter vid, men det är något som släcker vid Roma. Hur länge kan man bära sorgerna? Hur länge kan man bära storarna? Åkara baden har bruk för en artilligare undervisning så att han mäknar Roma sin autism och sin ADHD. Men det färre han inte. Åkara inte är att alla som kommer till dessa rådstäderna, alla som lustar, alla politiker kan börja sätta bötterna främst. Bötterna är ju det allra dyrbaraste vid dig. Men då värre är han och täljande bötten vid ADHD, autism och ödlon öron diagnos som släppt fullkomliga fjall. Och det är inte rätt att vi i 2019 glömma de många bötterna som sitter runt i början vi ser det. Ja, flott att hon ständer fram och säger sina söve. Som sagt, här var alla 4-5% av förskobötten ADHD, men hvordan vera til lofta i skolen og hver oppgaven til førsko folkeskolen? Derfor Jakob Eli Olsen, formar for jeg lærerfella, er greia nærre fra, og at han har vært stekker. Og jeg minner at det 20 minutter. Hallå. Ja. Jag vet inte om jag klarar den så jag nöjer på 20 minuter. Här. Men först måste jag släppa säga att ta fröj mig all mycket att vi är så många i det. Jag är av läraren, jag är formad för lärarfälla och vi som är lärare och lossler och serlärare vi brukar nekva tusenvis närmast och få ett tillbud till torra. Jeg bare spurte meg å være her, og det gjør jeg gjerne. Jeg har ikke tøl, men jeg har sett mye samband med lærere, serielærere, foreløpig over, å få en møting av kalda teg, stående i det. Og vi er kommet nekka avvis, men flere ting må bli bedre. Jeg vil begynne en døme, og det fra øyne nærmere. Jag sätter klockan när den är 4 mer, men nu kvarvon. Det kan råpa. Det var en namngrupp i första flöcke, och han har ju trobult vid att vara i första flöcke. Han har trobult vid att passa i första flock. Han har så sin lärare och sin flockslärare och sin skola. Så att han skulle läsa, så han har gjort annat. Att han skulle sitta, vill han gänga. Att han skulle ut, så att han har varit inne. Att han skulle in, så han också har varit ute. Så det var trobult att skipa till tillbøy och lärarna kände vi inte hända närmast väl. Men, detta var särskilt döme, tog akkurat hesen läraren, som var som var flockslärare närmast någon, kände i ankran, och i 80 år, vi hej att göra det. Och den vägen fick spurse 4 och fick förelägga till att suttja den här närmast och vita, för det är avbjörningen här, hvordan må jeg møte sin nærmere, hva må jeg gjøre, hvordan må jeg kjipe omstøvende, hvordan skal skolelæren være, hvordan skulle vi tåse, jeg må fætre foreldre noen, jeg må fætre sername. Men det var sinter til vilderlige at disse læreren heier seg forløkene. Disse lærerne finnes ikke nekker av. Det vi foreslår er at disse læreren var vidt til å kjipe sammen med løslene og forløkene og en det, her disse nærmere kunne være i. Det er trobult, det har vært trobult. Det var det her nærmere ikke trøps vel skolen, men det var så mye gjørst at det ber til. Og det ber til hos nærmere som melder til sernam, har vi vært utgrunninger, er vittjer, har vi av stål med en person av tøyene, men alt også om hvordan det vil mulig at få av stål, og hvordan tøymer kan man få her. Men jeg har spurt om tilbøy nå, og nå lærte jeg rymelig til at det er ikke noe ofte kan enda være bedre.
Jeg også møtt at døme som vi bare kan vise åkne av møveløyker, utøy som gjørst, og de løsene som men også vil nekvar avmarsinger og skipan til åkken. Hitt etter tilbånd i nærmengene få i folkeskolen, så var det vurst at øyelig ofte avhengte øyelig nekv av til ønstekka læreren. Hvor foreløsning til ønstekka læreren er skapa tilbånd av møte nærmengene. Og til øyelig imest, det er ikke parster av læreruppbyggingene til man blir uppbyggt med lærere, hvordan skal det gjøre. Her mangler vi at ser utbyggt lærere til jeg kjenner til nærmengar vi at det, og jeg har omstått å skapa tangerende sted, han skola det som et av vattnet, sin nærmengar som kallar det i skolan, hur bruk for det. Serlærerne som vi har førlegåstående har en brøye uppbygging. Hvis læreren ikke kjenner hva han skal gjøre, kjenner som maktaslesen at gjøre flere lærere, hvordan skal det skipe undervisningen, så hvis nærmengar kan være munn og flotje, så kan man få råd fra førlegåstående. Her er det flere vi førlegån, men det sies ikke vi er nå vel uletten, her var noen førlegårder, at rådgiva hvordan gjør vi. Det ser uppbyggingen, hun er brøy, det mangler ser uppbyggingen i nærmengen vi alltid det. Hva gjør jeg? Hvordan rådgiver vi? Hvordan skiper av skolegångene? Her kunne politikeren som kommer sider man har løst om, gjøre nækka. Det krever at vi har ressurser til å utbygge av folk. Så det kan løses. Førlegåstående er røkke ikke alltid. Det er ikke røkke så kan det realisere at få rådgivning, hvor jeg kan være ukrøyning. Det er godt, som Tormar har nevnt nå, at det kan gå kjøter ved ukrøyning. Men rådgivning er veldig imisk. Det er imisk hvordan lærere og førlegåstående og ser lærere lette etter rådgivning, og det får fra salarfrøyningen og namsfrøyde rådgivning fra sername. Men så vil nok alltid være, men skipene nå er bedre enn hun er. For jeg vet, tøtjer etter tøyene, så er det skipene ikke, og det gikk rettelig enn 17 av få rådgivningene. Så noen feter til ikke rett av veien, men mye ikke til vi er lengt fra å komme mål. Men alle skipene kan brukes som en og kan mennes. Så er det ikke alltid at det gonger og røkker er skipet tilbå inn i flokksølen. Det er en trobløyke. Gode skole kommer for Jørgen, så jeg skal kjenne det til. Til en særskole nærmengar vi særlig avbjørngen av Imenskons læ. Han har hans skolen loftet for nærmengen, men her kunne ikke mange være. Det er rommet ikke så nekv. Og som godt har sagt, jeg vet at det finnes flere særstover av flere skolen. Lærere og starfolk og førlegåstående sier at det er en løy og det er dømt vel. Så kom det blir ikke til alltid å skipa tilbøy inn i flokksølen til hese nærmengene. Det er store måneder av nærmengen, takker vi til dømes vi alltid det, hvordan det er i fire. Vi kan måned til kunne være parster av flokkene, atlatøy, lotvist, et eller annet tilbøy. Så det er en gangdrakt av veien, men her er også noe lite takk som mangler. Det er at ser utbyggva tar lærere og stoler som og ser stovene til hese oppgavene. Det er ikke utbygging til det. Det er ikke noe av at jeg finner seg utbygging til flest. Her må også noe til. Så er en liten løsning, eller en bete som vi får fram til at skolen har noe moratorium. Her skulle man ofta skriva nekv til sernam for å få ressurser til nærmengene. Nå kan man ha funter vi samtidig for foreldrene, og bare tåsa. Det går vel skjøt der, og skolen hever til arbeider ressurser til å sette egen stolen, uten å skulle søke. Og jeg og sammen. Det hjelper, men puljan til det røkker ikke til tørven. Til røstende kroner. Ein trobløyke østene til skiftet fra derstående til det byrja i første fløyke. Det skiftet er ikke godt tjåkon. Her må dere gjerast. Omkostene lette det vel lett. Jeg har spurt med 4, og til her skipan er fra jøl til jøl. Her en lærer er i Badnagjernon, og han fylgjer så vuja inn første flokk, og en namsfrøynger fylgjer inn i skolen. Det er et døm om at det er en gåløst. Her må tøk tekas av skipa i utgangene mellom
Dærstånden og Folkaskolan. Så da framtiden kvart i særlig skal til, for lærerne kunne, eller skolen kan skipa et virkelig tilbå. Du vil ha alt rett til et virkelig tilbå i skolan og i samfunnet. Og til større om en utbygging, serutbygging av stærfolket, for nek er ikke uilaten til oppgavene. Serstrålene må ganske vukkast. Jeg vet ikke om det klarer flere, men det må ikke etter. Og så er det tiltøk som i det. Jeg lykkes bare for høyvisende takk at jeg derfor han fire hese dette tiltaket. Det hjelper mer nekv, rafitikk og nekvøsene, og nekv som har at jeg det, og de som være av. Og i røysen viser det for å hjelpe okken, læreren og skolen, å kunne skapa en gjerne som er virkelig for nærmengene vi at det. Så vi tar nekvar trobeløker, vi tar nekra gode søver, vi tar noen ting som er en byrjan, men mer må gjøres. Det var det. Takk for det. Ja, tusen takk for Jakob Eli Olsen, formar i lærerafellene. Og så er det en stekker opp på 15 minutter, og at jeg tilfeller bjør kaffe. Men etter stekken letter vi ut ved Niklas Era Jakobsson, som får ha en ørvise holeing om at jeg det.
någon, men vi tar en ett center att träta av skronne, nästa spännande. Nästa som kommer att greja fra Niklas Herr Jakobsson. Han kommer att hålla om ADHD och en helter översjött. Gör så väl, Niklas Herr. Tack. Tack för det. Och gå an det att sommel. Och för att tacka för att det blev både en vit lite mäknar tilltag. Och så ska jag också börja höra till att tacka att jag det fällan för att jag sett ljus av här vi har en fantastisk tilltag. Och det är otroligt flott att sådana kan möta upp till att jag det är som är det. Jag har kallat det inlägget mer lust efter kvart i huxar och följer skil mina tankar och känslor och gå tag och vir med för tann i Och det fantastiska är att jag det här som då sett så mycket ljus att det blir ett gott talerör för människor som har ADHD. Och det är gott att ha ett gott talerör som man kan sätta ord av både sina känslor, sina tankar, men också sin törv och sin inskär och sina kröv och absolut till erbjörningar som människor vi ADHD har och de trobläggar som är. Och det vi också om hvordan människor är färdig under gröna torve vi ADHD, men som omgång här finns stafesta, här angen och näromkvarven någon skole, eller badnager, föräldrar, eller syskon, nägande har varit skilt. Hette nejars människa, och kanske vi självmedlen ser sig vi ödlmövligen. Och då är det helt fantastiskt att kunna växa upp i en samfunn det här som ödl till plåstel ödl. Själv har vi en dötter som finns i diagnosen ADHD, och det är angen i vi menar väl att jag har haft ADHD i yngre döven. Vi slett angen i med det. Så då är det alla dåligt att jag kan stanna här i det. Jag får börja min fyrliste eller min inlägg vi att ska flyta lite här. Ska jag gänga över här eller kvart? Ja. Här är pappa min, Jakob. Han var född i 1904 och han andades 42 år gammal, 22 maj. Och han var en fantastisk pappa. Helt otrolig pappa. Han var faktiskt en motsatt av mig. Rolig, sympatisk, frialier, introverster. Och han fick två döttrar och en son och jag var akkurat en motsatt. Så han är ett öle baks vid mig, särskilt tannaren. Men han romade mig helt fantastiskt. Med andra kunde jag köpa ett trumset som 14 år gammal och ha det inne i stoven. Och han säger mig att jag ska spela trummor 2 timmar en dag, bara inte lärde och sånt där. Da jeg vokste til, så spurte han ofte, Baba, hvordan ber det til at du helt meg ut at jeg spiller trommer? Hvordan kunne holde ut og høre den der gengen? Da sier jeg, jeg hørte ikke gengen, jeg hørte til en framstig. Og jeg vil ikke ane seg over trommen, jeg vil ikke av for trommen, men jeg er av for det her. Og det er fantastisk å vokse opp og ha en sånn nærværende pappa som skilte med som var så ærvis. Da han hadde dødja til sørste døgnet, så var det så heppen, og i kjelige støve, at sørste pappa så dødja, men jeg var heppen, jeg kunne holde i hånden av noen, og slappe snakke ved ham, til sørste 3-4 timer. Og da jeg satt her, at sångarstøkken helt i hånden av noen, og pratet ved ham, så var det akkurat godt symbol på åkken bare, jeg snakket, han lurte. Og jeg ble via takken og takken og takken og takken, og jeg sier takk for at du fikk sett mitt liv, tusen takk for alle de badenarene, de eldre badenarene, og jeg ble via å si takk. Inntil jeg kom til tannaren, så måtte jeg si omskylda babba, orsaka. For jeg gjør meg for alt som jeg har gjort imot deg. Her er bredt alt under grunnleggende virer, og så takker jeg vi er. Han drar sin sørste andadrott til kvöldet, og da jeg fører fra hånden atter, så var det særlig en søva som enstendig printet i høttene mer. Og det var da jeg var 6 år gammel. Det var omanfor i Badenheim, jokken her var 2 støyner, en stor støyner og en liten støyner. Og mandopsprøven til okken, vi var en 4 smadrønger om den alderen. Det var hvert hørt å leipa fra store støyner i hver liten støyner. Og alle drøngene klarer det uten Niklas her. Og så sitter jeg en dag og lippe og grater inn i kammeren, og pappa observerer det, så han kommer i til min, og ser seg ned i kammeren og spyr hva bæger, og forteller han ikke klarer ikke å leve av større støyne og lille støyne. Så sier han med om at det er jobbet når hvis han kom ned av vemmer.
Og så tok han ved sine kraftige store trykke hånd i hånden av meg, så løddes vi til nian i bøyen, opp til større støyen, og så sier han, jeg sier, hva sier du til at jeg holdt i hånden av der med han til leip? Ja, helt jeg var ikke på seg, så talte han hardt opp i tro, og så låper vi leip jeg, og det gjør det en nægaffer inntil jeg følte med trykken. Og så da jeg følte med trykken, så spurte han, hva sier du til nå? At du leiper, men jeg stande bort tjater og i loftet der hvis du detter. Og så talte vi tro og i leip, og det sørste erbjørn jeg fikk fra pappa min hentet dagen, var at jeg skulle leipa, men han skulle bakka trusti. Og så bakka jeg en trusti. Og her stod vi så på større støyne, hukte et lille støyne, og jeg skal love deg for at det var større enn Jekvin vi Jekv i munnen nei. Vi snakker om Grand Canyon. Og han talte på i tro og er forsendende gjennom luftene. Og det er akkurat som i slow motion man ser i filmen. Og så lente jeg trykker av baven fødselen. Og jeg venter meg lykke vi for jeg sagt takk. Og så fører jeg et klevende om av gjennom bøyen. Jeg forteller for ødlundrønsene at jeg har låpet fra større støyne i hver lille støyne. Jeg skal komme til enda søvne til jeg lever vi fremlånene. Jeg må gjenge i her. Det var ikke med å dra genga. De må bare holde ut. Hette er min yngre døtter, vi er tværdøtre. Andre er Jeanette, hun er 33 år. Og henne er 14 år til Louv. Da Louv er omløy 6 måneder, så vi hadde lagt mest, det 6 år, så løte vi sånn det mest inn i midtelen, at her var ikke ordentlig akkurat som hun oppføres ikke lukket som eldre søsteren. Og med landa så var det en torf for at vi hadde hushavnet seg. Hun hei talte ikke øye, og talte ikke for i føringer der, og hei torf for det badnageren og vi øye. Og så hei en øye fri i kroppen hon. Og så kunne det være kjett, utan å vite hvor og til hver. Øyla nøyvand og hardt for oss foreldre. At da vi spurte en kvebbeg, så kunne de ikke se det året. Og så hei en erbjørnger vi skilja boja ikke ganske. Og nå vet jeg at det er arvelig, og da jeg så ikke sier boja ikke ganske, så vet jeg, ja, så er jeg papen. Pjøsje, det kan jeg DNA-test. Så jeg har en problem med vi, da anker seg boja ikke og ganske. Og vi det var bæra, nesten bæra møtt gode mennesker av det. Stora takk til psykiatriska midteblen. Det hadde legget tog, men da vi finner fæter ui, og så var det fantastisk. Vi ble møtt ved empati og øren. Stora takk til Sørva skola, og lærerne her. Skolakjører og flokslærere, som det for 2 år siden, eller 1 år siden, bryr vi på et som heter en serta som paddleren, her døtten jokken stor trives av. Hun var møtt akkurat her som hun er, og virt for akkurat det som hun gjør. Og vi er selvvandig avbjørnger, vi skjøtter, men på alle måter så er det utrolig døylig, og vi har bare møtt gåen. Og han fikk så stedfest at det vi er 14 år gammel. Men det er alltid en menn vi ødlån, og det er det ikke henne. Selv om jeg holder til cool over øvelse, så kan det være øyelig hardt. Det kan være mega hardt at være øvelse, særlig hvis man er i midtelen familie, eller skole, eller badnager, eller viner, som ikke doer å møte mennesken akkurat her som de er. Lukka så cool og vel, jeg halde det er over øvelse, i dusjen nesten øvelse i høyt. Hvis jeg er ferdig i en føringer der, så håper jeg det er en annen mer som sitter framfor meg som øyne underviser i sølig og tjeneste. Du er så for å snakke om akkurat sæpa. Jeg håper det er kvinner som du hinner med, du er med. Jeg håper du er mysk, du er jøser. Jeg håper du er muslim, du er kristen. Jeg håper du er burska, du er her i kjæda. Mer øvelse er, mer spennende være. Mer ferdig er spiller spurninger. Mer tilvidere verje. Og det er sånne føringer der, eller brittler på livet, så har vi slappet av nære fordommer og blitt lysende klokere. Så det at være øvelse er fantastisk hvis man er styrkende til det og nær omgår vi skylder det.
Døtter ikke mer, hun kom en dag inn til hus, hun visste mer en film av YouTube, og så sier hun, Baba, heter akkurat så som jeg følte, og heter det som er. Og jeg har lest det fire til jeg tok så omsette det som jeg sa av YouTube, og jeg har lest det hardt fire til Hetta sier jeg lyset om hvordan hun ser verden. Da jeg spør til om å lusta etter tog som jeg har i hjertet, og du blir å gjøre meg gåra, så gjør du ikke det som jeg byr til om. Og jeg sier at det er veldig godt, ikke bare til det, men til alle mennesker. Da jeg byr til om å lusta etter hva jeg husker og hva jeg føler, og du sier at så skal jeg ikke huske eller føle, så vil du kvørste mine tanker, kjensler, eller med som menneske. Da jeg spyrir til om å lusta etter hva fri avbjørnger i havet, og du byrjar å komme ved løsnen, så føler jeg at du sviger med underligt nok. Lusta. Det eneste jeg byrjar til om at lusta. Kom ikke ved ravon eller løsnen. Lusta bare etter hva fri tankar og kjensler i havet. Du gusse kan du skilja med om du ikke lustar. Møyla jeg møtleis og tung i hoa just nu, men jeg ikke hjelpersleis. Løsner og ra skal jeg nok bygge om jeg har bruk for tog lusta. Ta at du røyner radjøva mer at det hjelper mer ved noe som jeg selv mekne, så virer du meg ikke. Men du teker meg selv litt framar, og du fer meg å følge meg vøykan, og ta kom jeg at mørsta øtta. Men ta du lustar og gåtiker og virer, men ta du lustar og gåtiker og virer til hva jeg føler, og ta følge meg vel og trykka sammen vidt her, jeg så vel og trykka sammen vidt her, at jeg kan byrja og grøya det fra hva ligger 18-4 adler, hisse løkne tankar og kjensler jeg har. Og ta det vi lusta etter ødle mine tankar og kjensler, da har vi ikke bruk for radjum og jobb, du tar løsnene ei sundar fra meg fyrir meg. Avskiljande tankar og kjensler gjør mening, tar vi sett året her. Tar vi sett året her, så skiljer vi bedre hva ligger 18-4 disse tankar og kjensler så lusta. Det er ikke utan årsøk at Gud ikke sver og bønnen. Og i myndet her, hva du har følt, om man rettar i til, raka av til, og kommer i løsnått. God lustar til han vet at om du sitter året hva du hukser og føler, og han bare lustar, så er det lettere for de sjølvene til å finne løsner av din erbjørn. Så vinner lustar hva de har besida. Om du selv ikke tar seg boja til til turer, du er feien være nærværende og til stier, der jeg skal lusta etter hva du hukser og føler. Er ikke vakkert? At det skulle kanskje alle menn for en lys. Ikke? Så akkurat fitta liv, hon er så forferdelig enn annet enn ADHD. Helt enn annet. Da vi vakna om morgenen, og hon er skuffelt av øre og kroppen, og øyne øre og kroppen, hva skal vi gjøre klokken 7:30 morgenen? Vi danser rock'n'roll. Hvor inn her danser rock'n'roll klokken 7:30 morgenen? Her var onker, yes! Og til stuttler for alle arbeid, da man danser rock'n'roll til i morgenen. Skuffelt energi. Så man kan gå finne nekvar løsninger med den serie bare å høyma seg selv. Akkurat liv, hun er sera fitt og hun har at være sammen vi. Hun er øyelig større omsorgen for den vøyke, særlig at hun som er vøykere enn hun. Hun er utrolig stuttlig og festlig, og hun har alltid en skøyva vinkel på tingst. En spesiell særlig humør som fer meg og sier, wow, hva kom hatt fra? Øyelig stuttlig på handamaten. Og hun er selvsamme gode evner, kreative evner. Rettelig gå til å tekne og male. Ikke bare syndig gå, helt fantastisk hun har hatt omkring utstillinger. Hun har lagt ved å spille på ødelig jobber, selv om hun ikke binder til det. Og så har hun større vite om rusk og søv. Særlig fra 1900 til 1920. Så spyr han bare om Rasputin, eller Tsar Nikolai Annar, eller Lenin, så skal jeg love at hun skal gjøre det svært. Særlig om deg er Rasputin. Og så har hun et kjempe størst hjerte. Og så har hun fantastisk evner i hoks og traboksene. Og jeg mener det, hvis jeg ber henne hoks og traboksene, så spyr hun 100 flikk hver for boks. Til hun sier ångra boks.
Och det är fantastiskt. Att möta en sån människa, att jag är så häppen att bli pappa eller henne, jag vill ryka mot livet, näka så fantastiskt. Och det är inte spurningar som mer att hon ska komma och skilja med och kona. Det är spurningar som mer att vi ska skilja henne. Och det snurrar sig om. Och jag är fantastiska glad för att lärarna paddlen ordentligt att ta samman om man och skilja akkurat som är. Och de som är i paddlen skulle ha fantastiskt tack. Og øyne tar vi ikke gjort så vel her, vi kunne samskifte om tingene, at gjøre det bedre. Jeg tok noen tekninger vi som gjør det, vi kom flytte ur Klaksvik til Sørvåks, og det var til jeg Sørvåk minnestaver. Her hun unge om oppe i Klaksvik, men Sørvåk en om oppe og neksisten av bøtten. Og så hei Sørvåk, kom nå knappe vi en fantastisk tilbud i Paddelen, men hun gjør de hese trutja tekninger som skjer å gå med. Jeg er nok stolt til å vise deg der. Her er Sørvåks fjører. Her hun tekner det, elsker jeg sånn Vesterkinnet, og så har lukket toppen av tintølen som undan her, og Mykines. Så tekner jeg en hese her, spytte her, her luften, om jeg er svørst, og jeg spyr hver først av det liter, hun sier, det liter alle stedene, pappa. Og nå er det vist meg til at kjølt grøt er ikke grått. Lilla farve grønt. Og Arne her åtte løy, så vi ødt grøt akkurat lukket ut. Grått og øvnsamt. Men nu tar jeg gengi bøn, og så ser han nekva liter som er skjutju. Og det passer. Det er det lille for jøser deg. Grøn, gul, grøt. Og hos Ellen sånn er det ikke livet normalt liv, og bare så akkurat. Jeg vil ha det av det. Det er her jeg er. Og så tekner han disse teknikene her som er reala stolt av tjejer og gå med tekningene her. Think big, dream big. Skal fyrst litt en kropper, sier hun. Her hon er solen, høtte i solen. Høtte som ser bedre gåa. Og i muskelen lyser bare en sol fra anledningen til henne. Og så er det kroppen her, og så er det tekner han kjempestore føtter som sier, jeg er vel grounda. Så han lyser opp i muskelen. Hetta er den største avbjørn som er om vi kan ha. Ja. Hetta er det største, og jeg skal slett ikke ta støve til under rett. Det er helt 120% rett for alle nek mennesker. Alle. Og da er det også høyre, Trammer større høyre, at det er imiske grader i ADHD. Så vi er i en dilemma, vi har finnet reseptene på det, men vi er i øde dilemma, skulle vi begynne på det. Og det er øyla torfer for oss at takas avgjørende. Nå har vi bestemt oss til, nå kører vi til noe kost, prøver til, og det utlukker ikke at vi ikke er ferdig å begynne på høyva. Alle helst ferdig til, men vi får prøve å vite om det blir til åtta. Og årsøkje til er vi ivast, og til bare ivast, til er skulle vi gjøre hese og fuklen høyva, så har vi lukket som alle er. Da vi elsker å ta fuklen som henger høyden. Og et annet som gjør det, skulle vi røyne å få dødsene til å tilpasse seg omkørve, eller skulle vi heller røyne å få omkørve å skilje akkurat døtter. Og det er kvart rett eller skaft, og jeg stand ikke som pratiker, men man skal ikke tenke, men slett ikke. Jeg kjenner, som er limer på Facebook-balken her, er cirka først ganske mer enn til prosent som sier vi det er gode røyne til medisine. Så det er fantastisk godt ut i øsene. Men for meg vil jeg, eller for åkken vil jeg gjerne bo i lydsende atreat. Og jeg skal fortelle om 17 om vi er ferdig. Men. Jeg vet 100% hentan her konan her for ADHD. Hon er skuitsbrennfull i ADHD. Og jeg god vite hvordan øvensra liv ikke trøtla bedre her i verden hvis om man har finnet medisin. Og jeg var ikke selv ærlig og jeg hadde hatt en øvensrand der daglig hvis jeg ikke skulle jaka omna. Så det her fanns en fantastiske fordøyler. Men vansan er ikke trøtla omna til at hun ender jeklen næva. Hun vil ikke være kriminell, men hun blir da til hun hever ADHD. Det er ikke at hun stjeler okkur tog eller en bil eller en flåfer. Hun glemmer å spille løyve. Og det her problemet kom som oftast er, og
Jeg husker ofte om meg selv at profstitler den Niklas serie har vi ofte snakket med mine kone. Profstitler hvis mamma og pappa til øyne gir mer høyleva. Hvis jeg øyne har fikk høyleva, så er jeg helst ikke funnet på at Sødla Peter og ommene. Og gjørst den 200 sanns til det. Jeg er helst ikke funnet på før jeg sjåmann at det. Jeg er helst ikke funnet på størst vattkrutsk. Jeg er helst ikke funnet på at skrive Karl og Lutton om tvær løgnare fukler. Alle helst ikke funnet på at gjøre hestfakna øye. Alle helst ikke funnet på første jølaskip i fyrjon. Jeg er alle helst ikke funnet på at gjøre kåpakona hettle. Takk, men min lagna også til, og jeg helst ikke på alt dynamitt, vi legger sannsjon øren. Men min lagna også til at min pryser var at jeg rente vi fotlare før og jeg mur. Så at dilemma alle tøyne, jeg tenker ikke ut fra de som arbeidssekretarene, det et dilemma. Og mine spurningar sånn, det bare tvøyde du salner, hvordan finner man en jaunva av være han som man utan at jeg skrive. Hvordan vil man en tilvidder og tenker seg det viktigste om sine egne viser og sine egne samløkker, hvor jeg. Da vi ber ferie hver kveld, så sørste jeg sier, og det har sagt vi gjerne eneste kveld som var født, du er gå nok, vi elsker det ikke fire hva du gjør, vi elsker det fire hvor du er. Og så lærer man å kjenne sine mørk, og ikke minst det å lære å si fra. Jeg ble ordentlig, kanskje jeg hadde det, men min nye tur gjør det at jeg fikk faktisk gå og sala jobb, og til kommer vi tog, og en sala for en gammel fantastisk anpå sin egen serie. Du skal ikke sprøye så brøtt. Du skal konsentrere deg, han gammel hese 4 setninger, gjør ordentlig til hva du tøymer. Finn ordentlig til til, du løyter ordentlig til, samband med den virk, hva ordentlig brenner til fire. Og røyn om til nægge som du tøymer, som du øysene doer. Tøy som han sier, hvis du vakter kan morgen og gjør nægge som du tøymer, og som du føler du doer, takkes du mestje energiene. Og så sier han, røyn så og finn det som du tøymer du, og som du føler gjør mening. Og det verkar han gav meg som det aller største viret til å være, prøv å støtte den Niklas hvis du vakner hver morgen, og gjør det som du tøymer og doer, og gjør mening, og det er ikke nevnt å finne til du. Og prøv å støtte så om du så kan gjøre mån, og være til hjelp til andre. For det synes stortligere. Jeg vakner, og for at arbeids, eller gjør det som man går til. Og akkurat her så tingene husker jeg nekk om mine døtter, at jeg vil så fein at hun slipper å falle seg ut. Jeg får aller helst ikke en lakna til døtter, eller en sakfører, eller noe. Jeg får kanskje en spennende kunstner, eller helt noe annet som jeg ikke ordentlig vet akkurat nå, men som hun fullt fer vi. Hun bare fantastisk å være sammen med vi. Eye-opener. Det sørst vil jeg si om pappa min. Da pappa var forlærer, 31. mai, så hadde vi det erbe, og så fører vi inn til åker Battenheim i bomsamler, og så tar vi og lie, så stand jeg fremme for vinteren og varser kopper og skaler opp. Og så hytter jeg nye vinter. Og lykker ui overst ui bønnen, så ikke toppen av større støyen. Og så sleppte jeg ødlen, og så hoppet jeg i tuffelen til pappa, og så får jeg genga den nian til større støyen. Og så hytter jeg nye. Lytte steiner ligger så stort fra større støyen. Så stort til han. Ta fram han en klump i halsen. For pappa var det et mikro låp. Men alt han virte meg, alt han hørte meg, alt han skilte meg, alt han djupa av og for meg, så skilte han også at for meg var det et kjempefett. Og han var her for å halda meg visse nå i dag, inntil jeg følte meg trykka. Og gav sagt at alle stånar finner tar tog, men nå er det politikere her. Jeg kjenner ikke nære lærere som ikke vil det. Jeg kjenner ikke nære pedagoger som ikke vil det. Men finner tar tog og energi og tøymar av til at det ikke blir for en stress, så vi ikke sutter til bøttene som virkelig har bruk for at være nærværende og til stier.
Så det øyder empati, men stress og anna her ryker empati ut. Så det sørst, for jeg takker for meg. Tusen takk for at de lytter av. Jeg håper det finnes sin brosjur. Og jeg vågner inderlig at jeg det for alla til stol, jeg har sagt at vi skal bjøre meg fram til, hvis jeg skal komme ut stående og annet, så vil jeg gjerne hjelpe til hva jeg kan. Men tusen takk for at du lytter av. Jeg får ikke til å framhalte den gående det, og takk for at du setter fokus av et evne. Tusen takk for det. Ja, wow, deilig lysjottande. Tusen takk for det her sånn ørvise perspektiven og Niklas Herre. Som avhørende så det 5-4% av førskobøttene som hever ADHD, men hvordan opplever nomsfrøyngar avbjørnsene og hva at være gjørst? Det kommer velparkeret etter Hammer, nevnterlimmer og førre pedagogfelle greia fra Kjersvall. Gåan det. Jeg stand her som utbygger nomstrøyngar og nevnterlimmer i førre pedagogfelle. Nomstrøyngar møter nekvån imeskån avbjørnkån vi ADHD. ADHD ikke noe en gjør seg nekvar tankar om i gjerande stenon, for en møter en menneske vid diagnosene og skal samskifta eller samstarve vi etter menneske dagliga. Avbjørnkene ikke best av nomstrøyngarna, men så sannelig avbjørnken øysenkjatøy som hever ADHD og de hverandre. Mine rønter fauna om bøtten vi ADHD av stående og øysene starsfolk som hever ADHD. At møte mennesker ved en diagnose som så lite virkjent sera torrførst utan faglig vitan om just hesa diagnose. Somme teka høyleva for ADHD og somme teka ikke. Bojetøyen til å få diagnosene kan tidjas lang og hette få nomstrøyngar ikke størst. Leiklotren til nomstrøyngen sera imesker og fauner brøyt. Et baden vi ADHD hever sera skjoldan og en stol, og tøytjers tilværen til baden og møyre avbjørende enn nøyot. Ein av årsøkene til manglande stol at bøylisten tøytjers lenger at iverhøver få diagnosene, og hver ønsken stol setter inn arn utgrønnsjen lio, etla iverhøver. Etla såløsner vil det ofte praktisere. En annen årsøk til manglande stol at om en teker høyleva for ADHD, så øye tilværen bare passa seg såleis som høylevaren virker. Etla såløsner vil det ofte praktisere. Själv har vi vært om bøtten og starsfolk som begge teker høyleva og ikke. Det som har vært felaks for bøttene at sjoldan fylgje stol vi, oansett om høylevar etla ikke, og ønsken fyrrøying til å skipa en det for bansens besta. Etla såleis opplever vi støvna i det. For en tøysøyane møtte jeg en løvlig og sprelskån 8 år gamle battene som hever ADHD. Samståndet som jeg møtte battene, møtte jeg øyne ikke færre enn 3 mål starsfolkene som øyne har diagnosene. Og her var øtluga løvlig og gled. Øtl og i samme huset. Dette fikk meg at huksa nekk om diagnosene og at dette virkelig nækka som til. Jeg sutja hvordan de øtl agerer i gerande stennen og hvordan de ångte mistet hemarhalt av imeskån støvun for sjøen jeg har bruk for å være hala i opp et opplevelse som jeg ikke vil være for gjortan. Øysene var ångte nøyot at hala nyr atra hjørna ta okkurs var helt ovanlig godt eller gledelig av en ordentlig rusjebane. Hetta var nækka jeg skulle halda styra som daglig løsla av stenen. Utan stol, fyrrøying, tvørfagligt samstarv, etla nøyga av vitan om ADHD. Fyrir et baden vi ADHD dævren lenger og avbjørende ta nekvar imiska støver stinga seg opp og nekkfolk i samme huset. Ein ståner vi nekvån bøttenon, nekvån virksemme og imiskon starsfolkon hever en amialfer oppa 200 km om tøyman. Nekv imisk virksemme det, og battene får ytla tillegg seg en tilvære utan et folk som virker som stål for battene og hjelper battene noen å skipa seg ut det noen. Som ensammelt fagfolk rundt om battene dette en serie torrforstøva. Og sier skal bøyna veien at dette ofta ikke eneste særlig tørvren av en stående. Skilje med noe rett, at heva batten vi ADHD av stående fantastiska lærerøkt og gjevand. Gleden stor til at det gonger vel,
og det smittar av være i så døylen omstøven. Hetta det gonger vel, og det er bare klappar, og man har funnet seg tog til å være sammen ved baden og i en virksomhet. Etla bara sitta og sofni og prata vid badni om allt og ønsk. Ta badni hever en ringande hetta som å være i en krukksåne, og tilværende av badnen så døper og tung at det ringt å finne rødt i anbøyen å hjelpe badnen ur ring og støvene, av stående som hever en amialfer av 200 km om tøyman. Avbjørnsen at skipanene rundt om badnen ikke samskifta, og gjørst være som best ber til for å få badnen å trøyvast. Anke du vil ringt etter foreldren om å hente badene før, til dævren gestera tunker for badene. Til så røyner man å gjøre minst mulig av tog som namnsfrenger og stærsfolk av en og stående vil å gjøre alt hva de kan for at badene har det godt og trøyvast. Hetta kan også sies i årene å bruke sunn fornuft i sin fage. Men spørningen hva sunn fornuft da vi ødelig så imisk? Hva det rette å gjøre i slik støven? Vi vet i botten og grunn ikke, tog vi jo lite skola til å skilja mennesker vi ADHD og tar det avbjørninger. Jeg skal ta ikke generalisere. Som namnsfrenger opplever kanskje slett ikke det samme som vi har sagt her. Som har kanskje åkna seg nekva vitan om diagnosene, og då har vel at arbeide vi tog. Til så har vi andre luktla, eller ånka vitan, og nøyta sunna fornuft i monteltørven til ønstaka badnen. Det som manglar i ødelnesen vitanen om diagnosen ADHD, som vi ødel kunne lære og gjøre bruk av i gjerende stenen. Nøkker voksenfolk ved ADHD som jeg har tåset vi, undrast ofte av hvor fagfolk setter bøten ved ADHD inn i serstover og serståner. Et bøten ved ADHD kan øsne mennast, lære, flenna, spela, og hona seg vinen og glede seg til akkurst. Men til øsne kjøtt, at baden ikke mekner av flenna. Det kjemst at baden ikke alltid skiller støvene, til at du ikke tolker det abstrakta og konfusa i sosiale reglene. Hetta gjør så gjerne at henne bøttene har lettere ved at avskrive badene ved ADHD, og badene ferdig troplære ved at holde på gode sosiale relasjoner. Hetta nækka som gjør gerande stein tungan, vi nekk for nye løven, og tog tørver av at få stål, og tog fyrrøyga av vanlige stålene. Badene ved ADHD har bruk for å høre til en vanlig anbølg, men har samståndes bruk for at onker har tog til det, ta akkurat nøyt henter, eller ta tilværen koppar enn lødd. Bøtten vil jeg høre til, og vil jeg være hørt, og satt for til at de Vi øll mennesker som skulle skapa oss enn tilvære, og vil jeg føle oss vel og i middelen ånder. Vi skulle øll være sammen, og vil jeg sammen bære oss vi hver annan. Det ikke en kasse som bøtten vi ADHD skulle settes i hver ser. Nei, kassen skal gjøre større og skal rome oss øtlån i samfunnet, vi eller 8 diagnoser. At det var arbeid av mennesker vi ADHD, uten at det var noe av en kunnlegge, fyrrøying, tvørfaglig samstarv eller stål, kunne vi ikke stande innføre når vi skriver 2019. Som det da var hørst i fjellmiddelen, søgneste tøyene særlig, at stående mangler futching og normering til å kunne røtja sitt endamal. Hetta skal rettast opp av, så er vi øsne røkka bøtten vi ADHD. Næsta steg vi øye teka at bytja et tvørfaglig samstarv opp rundt om mennesker vi ADHD, og hetta samstarv må ikke svitja. Skipanene skulle kunne samskifta syna i middelen og døyla vitan. Hetta samstarvet krever tøy og futching. Fløyre skøyer og etter utbyggingar må utviast, og meira fyrrøying må settast inn i som støvnen. Hetta til fremme for mennesker vi ADHD. Å få bedre kår til deg skal kunne lette seg gjøre i dagsens samfunn. Takk for. Takk for det, og nå vil jeg veløvende byen om at sessast her, til vi det kommet til politiska åreskiftet. Vi har bare hørt om ADHD, vi har hørt hvordan det kjennes det her ADHD, vi har hørt fagfolk greie fra. Men nå får vi vente oss til deg, og vi vil ha valgt i hvordan omstående det. Til det fleste politikere ikke øker, så tropult at bøte om omstående. Jeg vil minne dere at til åreskiftet så det mulighet til at spyrja vel en spurningar eller gjøre vimerskinger. Så skulle jeg lykke gjøre seg klar.
Ja, mikrofonen, hon får eller bara för att gänga runt vid mikrofonen, så om det är onkel som har en vimmering eller spårning så kunde det bara ge henne ett prej. Och jag kan säga att för folkaflotchen det har vi Paul Hus Solstein, för sambandsflotchen Rose Samuelsen, för Jaunarflotchen Björk Dam, för Kjolsture, Bante Klackstein, för Tjoalde, Paula Trent Petersen, för framsökten Birte Arke, för Myflotchen Jona Nikolaisen och för framträdje Maj-Britt Johanna Reino. Och vi börjar som skickar att hit få 1 minut kvar att greja från hur tid halta att omstövna till timon och häva ADHD och familjen tarra skulle betrast. Och vi börjar vid folkaflotchen Paul Hus Solstein Kjørsvall. Ja, god dag. Tack för att jag var på vi här. De som har ADHD, de är i Ørves. Og de som er i Ørves, de er i ofte stått ut av flotjen. Her også man vil være en pastor av det. Sjølvande skulle de bøttene som ganger i badnagær være hjulpet etter tørven som de har. Jeg kan ikke ha penger av det, men jeg kjenner alt til trobeløkene. Men det som jeg aldri har oppe til større tøtning, det er at vi har øyelig få grunnlover tryggjager eller grunnlover skilter. Men en av skiltene... Du måste göra kött av. Ja, til det at vi skulle genge skola i 90 år. De bøttene som har ADHD, de skulle være i skola. Tack för det. Vi må fra börja så att vi nå ötle Rosa Samuelsen och sambandsflotchen och Kjørsvall. Ja, nu är jag så heldig jag känner nog så väl till det här var på att jag det på information privat och eisne nu har vi runt av avlösare i den stånd. Då inte jag var så då gick på det stånden så är det bruk för rådgivning till starfolkene, vitan och att få en madelrätta dagligt där för battene vi runt och så att det stånden ska kunna fireka att gå och lova i battene. Men ta det sagt så ta ut och för battene från battene i skolan. Ta alltså allt den stolen som du har ju från battene nu i skolan han väck. Så den rådgivningen som battene bruk för skolan hon börjar inte för skolan för att lära battene känna och ta begynna på nytt. Så mer till vi till att det ska byggas brygg för mittlen därstånd och skola och otroligt gott att ta ett samspel vid föräldrarna. Tack för det, Björkdam och Jaunarflotchen och Kjørsvall. Ja, tack. Och EMAL Jaunarflotchen är ju att man ska jämställa sinn och skinn. Och det är det inte störst det. Så det är ett av EMAL det är att det ska vara lugga lätt att få vittjer hvis det något kognitivt, som det hvis man har brutit bein eller krabbein. Så det ett av EMAL. Så tar man kommer in till ADHD, då är det kjølt vittjer, så det det för att finna bøttene som vi tar så kan det være at det ganger utrolig nekbøtt og vaksen utan å vite at det er ADHD og det som tar med tørver kjølta og gode vittjer. Og så det i skolan at man tilpasser eller tillegger tilbud til tarra som megna vanliga flokkar som er ser flokkar tilbud og andre kanskje også annet. Så det viktigt å suttja den einstaka. Og så det sånn det er Nu måste jag köra. Ja. Tack för nu. Paula Trent Petersen och Tjoalde Kjørsvall. Ja, tack för det. Ja, jag känner ju också nog snart till så avbjörngarna till vid här var en son som hever sina avbjörngar. I allt att all och jag rätt till en innehållsrik geranste. Ösnen till unga och äldre. Vi säljer en torv. Jag får vi känner som människa, ta skapar männing och trivna. Och det kan inte gåtakas att vita det inte täcka något stort hatt för det som navn. Man kunde ha sagt att livet det är inte ett excelart. Livet det snurrar sig anna än bara ett excelart. Det snurrar sig ösning om hjärta, det snurrar sig om händer och det snurrar sig om allt annat som runt om livet till en folk. Tack för det. Och så det Birte Arke ur framsökning Kjørsvall. Tack för det. Hör att det då gör ja. Ja, jag har alltid eisen til at sjåvan til man får at det er hjelpene som man tørver, og
Det är så att det tror på att man inte kan få det som alltså ta ett böten vara kort till dömes innan dagståndar att starfolk har tog till att röra uppgavna som det är rätt till att göra. Det har självande stora tydning för böten i och trunan tjatam. Och heter det något som är nöjt att göra i folkskolan att man har stått till böt som har bruk för stolen och man får lea till på en till dig så att ta ägna sig till dig och att det har möjlighet att vara här lyckas med ett annat böt. Det är självant det har ett böten rätt till att gänga i skolan och få ett gott och virligt liv och ett gott tillpå. Vi har sett det i åkara välskra att vi inte att räffesta böten vid särskilt törve och att de får det tillpående som det inte eller som är nejo. Och att du måste köra kött av. Och skipander och annat i ordan och att folk har fackligheterna till att göra det arbete som ska göras. Ur Myflasjon Jona Nikolaisen Kjersvall. Tack för det. Ja, tack för det är tillståndet och det gott. Vi i Myflasjon vill jag gärna ha boet i nationella bostäder och ta fälles och eisen till ADHD. Att ta boet i nationella bostäder tar man att säga att det är nämnt att göra det men kväll så. Det må vi så självande finna det av hur man hjälper dem bäst. Jag har själv ADHD så jag vet öjligt gott vad det handlar om. Och till skolan så är det så att skolan ska ju passa sig efter tog som närmare tarva oavsett om det är en diagnos eller inte. Det borde ju nejt ta en närmare kommer till en lärare säger är du inte läsa. Ja men så behövs en diagnos inte till. Det är bara att hjälpa närmänniskan. Diagnosen teker ofta sin röd. Så ja. Tack för det. Och så är det Maj-Britt Johanna Reina ur Framtiden och Kjersvall. Tack för det. Hör det du gör här. Ja, jag har själv ADHD och skolgången som var förhållsvis hör. Jag fick ju tjosanna med och allt det där. Och det är mangel på lärare och stolar och alla stanna och pengarna är stilta. Ja men vi ska bara ha pengarna i jottajer och kort och någon så är att alla kommer ha virklig skolar. Och vara mer alltså bötterna skulle helt över mer aktivera än att vara medicinerad och att medicin och läcker den naturliga tjabbaten att utveckla. Tack för det. Vi nöjast att hålla oss till tojerna. Vi får ut i salen till en spårning. Kunde du huxa mer att spårs till Paula Trönt Pedersen en sådan spårning? Och i förordningen till Heldaratlanna för det salarliga hälsa i förrjön skriver tojne parsta kvinna Siri Stenberg att det är nejut att trycka samma viring för alla sjuker. Hon tog en parsta kvinna hever värda och ödsnån och sitter här i 4 år. Hur är det inte kom här till en? Ja, som jag säger så snur allt som är som ett Excel-ark och det är ganska snusig för nek i länga tog. Jag hade vi må komma väck från Excel-arken och komma och finna sig lösningar som folk har bruk för. Alltså, jag har själv lyser i Heldaratland hon är gå och hon kommer arbeta här är några manglar. Men det är inte helt näka, det är inte blivit lika nek som kroppslig hälsa. Hur är det? Nej, vi har sitt i samgång med arbetet vi som mål, men vi har kommit allt för stort i som tojarskøynen. Hette näka som vi kommer att sätta fokus på i framtiden. Vi det tror jag att det ska räfest akkurat här högt. Vi tar du ska räfesta, du har olika nek ting som ska räfesta. Vi har kanske som samgång tojan vara räfest detta kanske helt lågt. Det så tojna men vi har arbetat vi när jag hålter Atlant för att öka som vi så har lagt fram nu som vi kommer att arbeta vidare fram i nästa välskaj om så är det att hämta samgången helt fram. Så ja, vi är kommit förstått. Vi skulle väl komma näck långt snart på en vi är kommit. Och så kunde ta väljare som kanske att äta för Cholt någon och som bränner för hästen öch någon luta att hit nästa kanske 4 år knappt för att dra fast detta. Jag har alltid det är några knappligt man det. Det är några troplagar som är väldigt jag öliga näckbar. Det är det första till nästa år. Det är en lojande gång som är
kanskje 15 søneste åren. I halten og vi kommet øyelig godt av løy, eller vi ikke kommet nekka av løy, så i jøkken 15 søneste åren. Vi mangler nekk etter for å komme av mål, og kanskje komme at helt ångat av mål. Men jeg halte ikke, det viktigste ikke nå at finna et ring og søyne. Jeg halte vi skulle finne et gode søyne fram, som alle flokker har vært mostet nå, og så komme av vågar, og teka det sørste stigene, så at vi kunne. Ja, vi må fara ut i salen til dere som hever en spurning. Ja, for dere som hever baden vi ser til det, her det verleggje at dere baden ikke får skoletilbud som tørvere. Skoletilbud det til, men vi får vite at det best plass for 14, og han nummer 15. Da vi spyrer hva så får vi vite at det manglende høllesvirskifter og politiske viljen til å gjøre penger. Og i velstrøyen hører vi fer etter fer at det går så vel i samfunnet og noe penger til, men det sier så at det ikke noe penger å gjøre til just akkurat. Så jeg spyrer til noen som sier det her, hvor få bøtt ikke den nøktene til skoletilbøye, og hva vi melder tid til at vi foreldre skulle gjøre med igjen, at vi bor til det ganger og driver bøttene, det ganger driver åkken. Hva skal vi gjøre med igjen? Løst vi har funnet der? Ja, vi tar bare en runde helt kjøtt om man Paul Solstein, to bryr. Ja, så spørs meg, det var en av grunnen til at jeg nevnte grunnlovene. Ødelbøten har en grunnlov at trykke en rett av å være undervist og at slippe i skolen. Jeg vet vel at det kunne være undervist hjemme. Men hvis du spørs meg som folkefloksmann, og som kjenner til disse tingene så kan jeg garantere det for at jeg vil arbeide for at disse bøttene slipper å få til skoletilbøy som det skulle ha. Du nevner etter med annet i en leserbrev her, du skriver at det skal bøte om vi i skiftene til Taimon som har salarsjuk eller salarårek i førregion, men nå det stund av kjøtt til veldig, og folkeflokkeren har lyttet og ikke nett om salarhelse i velskrånet. Hvordan har det sammen? Ja, altså, jeg tror ikke jeg bruker så jeg kan tog på velskrånda. Jeg skal i ødform være garanteren for at det er mer arbeid for salarhelse. Men kan du ta at det ikke stender i velskrånda til flotsen? Hvordan det? Hva husker du om? Nei, men du sier du for å være garanter for det, men det stender ikke i velskrånda til folkeflotsen. Det stender om at man skal menne og bøte om det tilbøyen som innenfor helseverket. Helt du til selv noe greit? Nei, det er noe godt. Slett ikke. Det tog ju sidan. Tack för det. Vi får vara till Ross Samuelsen Gersvall. Ja, man ser en av avbjørnsen til det kommer til bøtten til Tørle, til at foreldre skulle renne rundt alle stedene, man har ikke et felaks sted. Det er også en støy og vise akkurat bøtten tørva. En annen avbjørn er at skolen, bygningeren, en kommunaloppgave. Og det flere gamle skoler som man har, og kanskje til man ikke tidligere nå vel hatt fire, at jeg har rømt fire til høllesvisjon som bøtten har bruk for. Så at det er ikke Ivan så heter en oppgave som bare land og kommuner skulle finne i fel. Takk for det, Bjørkdam, Gersvall. Ja, jeg halte generelt at jeg hadde børsen vi kom utrolig stort. Vidan er ikke veldig stor, og til å røyne vi så at bøtta vi nå, og som vi hører, for man lærer for å si at det er særskola tilbøyene ganske eller ser flokkene som viser seg rikket øyelig vel til å ta kunne bøttene bare være inne i sånn vanlige heimaflokk kallar man det, og hava en særflokkar for til her som man får den selja tørven som man bruk for det, så det er som jeg selv har stått ut og korset. Jeg hadde alle skoler som i omlai 200 nærmere, og flere skulle hava særflokkar. Så det høsker seg øyelig vel til bare støttene, så først du kanskje tvær eller trutje flokkar. Men nå må jeg lykke spørre til at det er tøyne parstakvinner, Rigmor Dam, som hever i øtelførende nesten alt vel skal være av skolemalen. Hvor har tid ikke gjort mer av det? Ja, jeg er snøylig å høre om det, og jeg leser at det var setter en bølge ned i 2015, som vimmer alltid hentet denne formen for hjelp, eller særflokkar, og da sier det at det er alt for fager. Det ble det sagt da, og man har sett, jeg har alltid en tvær skjøen, en vet ikke akkurat hver der, altså det er en tjej og i alt. Men helt til det er noe godt?
Det processer som tar tog, men jeg ser færre inn av løkting for arbeidsførsene, så 100%. Paolo Trønt Pedersen, Kjørsvall. Ja, jeg lukker for å feknes først om særflokkene som setter av stånd. Jeg har så tås av vitt som jeg har haft særflokkene og former av lærerferien og nevntene og sånn. Det er ikke øyelig godt særflokkene som og det er øyelig glad for det. Og vi vet at det sett penger og skolene her finnes lov at store skolene kommer her særflokker av fra 2020. Det er alltid skulle feknes om. Nå jeg skulle stige familien på, nå jeg sånn som ganger av golaskole, et fantastisk tilpå, og medtallige donalige lærere, men til oss er det troblak, jeg vet, da man bor i Vestmanland og skal flytta bøttene til havnar, og så skal komme hjemme etter, til det blir teenager, til relasjonene som de har til bøttene som er i nær ungkarmen, hun forsvinner. Det blir så kjent, altså, du arbeider vi noen ting, kunne oppgjøre togene å få bøttene av mennene som har det godt, men så kommer det teenager-årene, som var tina troplagan at varska nu blir jag trivas är inte någon exam i närmare som är i när omkvarnen i dagligdagen. Vi måste hitta det stängt men det är en längre process då det är stackars som just att en dag alltså vi skulle utbygga lärare och pedagoger och annat så det är en process som man tar några år och fast det är inte kemi till att gå till på. Tack för det. Birta Arke, toine pasta kvinna hever eisnevære av skolamalen i et togjørskai. Hvor er mer ikke blevet gjørst? Ja, da kan jeg ikke svære der på hva det ikke er, men jeg har alltid selv ikke at det er noe godt at bøten ikke slipper gang i skolen, det er selv om det skulle slippe til. Så her må man gjøre akkurat også, altså, et tilbud til bøten. Altså, man er 15 år, så er man gang i folkeskolen. Jeg tror ikke man løy til å si nei til det en gang. Altså. Men selv om man er nødt til å ha et noe godt tilbud til bøten i eisen, ja. Og ja, og så selv om det tar fortjensene som det krever, og det er hølen i eisene. Så jeg har alltid at det er ordentlig viktig at man arbeider ute i. Hvordan kan velgeren teka de årene for gode vører ta i framsøkende Lyti og ikke hever sagt om salarhelse, altså søker man salarhelse av heimasunnet til framsøkt, så kommer Lyti og ikke fram, og man har ikke hørsnek til det i velstrøynen. Er det salarhelse og salarårek et tabu i framsøkt? Nei, altså, i velstående til åkken her rævfester vi bøtt med særlig om tørve, og det er ofte troplekkere, salerlig troplekkere, eisen ut og ja. Ja, men det er veldig tobant nå å flatte inn. Det er senter akkurat velskra. Ja, men du sier særlig om tørve, er det noe godt? Er det ikke øyelig brett? Jo, det er øyelig brett, det er det jo, men det skal det jo være. Altså, for man skal dekke alt, så må det være brett. Jona Nikolaisen, Mifløsjonen, Kjørsvall. Ja, da du sier at det er hølesviskiftene, så husker jeg bare, what? Altså, man kan bygge i en container, så burde man nesten kunne gjøre akkurat en kasse av omkringslær som man kunne være inn i. Så at her er fullkomlig å holde i høtte, vil jeg se det bant ut. Ja. Og alt som jeg husker om at er at det behøves ikke være arkitekturer eller hva det skal være. Det behøves ikke være tekne av en arkitekt for at det skal se godt ut. Du kan ikke selv glaser. Vi husker bare en katastrofe av en ærarver. Takk for det. Vi færer videre til May-Britt Johanne Reina ur Framtidsen og Kjørsvall. Ja, altså... Min personliga mening är att bötterna skulle helt enkelt aktivera och släppa ut i naturen att last helt än att sitta i en klasslokal och att det här är för nek orek och för nek som händer runt om bötterna och ta Eva på att vill det ängst att jag slapp ut att alltså samman vi lärare och nämligen att vara aktiv i medan vi får lärdom så det är allt vi ska försöka fokusera. Kan du också med sport hur kan man veta akkurat kan man häver framtaget att det snurrar sig om räfästning av hästen örtsnon som är vi hörst är det mesta läge frukt cannabis tid advokera för det. Vi advokerar för frukt cannabis ja. Men det är inte bara frukt cannabis, det är en salarhälsa och det är liksom det är folk som ska vara hårt. Det är inte bara att alltså för medicinsk cannabis istället för Ritalin, alltså det bränner jag ut för det att Ritalin och andra
medicin för ADHD är skadligt och ta teker oss ditnar av som fåglarna som för exempel Niklas Herre säger att döttrarna så är en. Men kvar har tid från att det är bättre. Det är väsentligt präkva. Det är präkva att cannabis, alltså ösni 8 THC är beroligande på några matar. Men visst folk är rättliga osamt om det är lika som inte några kollektivt konsensus akkurat vad är bäst eller om det är gott överhuvud. Hur kan tid bitcha på det? Alltså det är ölannex byggt på egna erfarenheter. Har du själva till något gott att ta utgångsstöd i egna erfarenheter? Alltså det är öll för att ta utgångsstöd i egna erfarenheter än att bara lägga också ut alltså. Tack för det. Vi har en spurning och själv. Till Edva Jakobsen från Sambandslösningen, som uppställer av Sambandslösningen. Det är otroligt tilltak och avtak och allvarligt avtak vi tar för det. Och jag också säger att jag satt lörsta igen efter till 4 spårningen att det sker med att man talar om att man var närmare nummer 15 och då fick man inte snacka till på. Till andra är det närmare som gängar runt i akkurat falska skolan Atlastan. Det är förfärligt kvar att ta emot vän nummer 15 måste sitta hemma. Vi tar det på naturligt att alla närmare får ett plats. Men nu var det ögon vi alltid det. Så nu var han plötsligt nummer 15. Så nu fick han inte snacka plats. Och här är alltid det att är allt det som är rejet traver till det att vad som det som sitter både här i samtidigt med det är det att man arbetar samman och man tvärfagligt man sätter tulje in och man har samstarv mellan bägge barnagar och skola. Och det här som blev sagt från Björk att man har sett en bulk i 2015 och den bulken han lever sitt liv och nu har man sett 2 bulkar trätt. Det tutningar mycket i ötlens ner. Vi tatt om mal i arren och sett vi serflökastoner och gångt, förlökastoner och allt det. Och den bulken skulle arbeta vidare, han kviler en. Det har man med seranek. Det vi tar att nöjtjande det. Tror jag att det som har varit här, hese avbjörnsen, att det kan inte leva vid att bulkar eller inte kvila vid som malen. Här må verkligen sättas in så att det kommer näka verligt bors ur som gagnar. Takk ikke støy ut i ønstaka vattnen, så skulle nok få skipene til å gjøre mån for de familier som har vært her og være avvist ned. Takk for. Og hatt jeg ikke ut fra å være en vimersing, og øtler sånn det er velkommen at si en vimersing eller spyrja en spurning. Vi er ganske særlig glad for de som spyrja eller vimersing som ikke er oppstidleie et eller annet veløvne, så er det lykke sagt. Bara, jag vet inte om det var onkel annar, kanske som inte är uppställd. Nej, så får vi nej, var det onkel? Super. Som inte är uppställd. Som sitter längt uppe. Ja, hej, så jeg hedder Ure, og jeg arbejder inden for det her pædagogiske sektor. Jeg vil lige spørge det, fordi når jeg hører pædagog og lærerstuderende tale om deres praktik, så siger de, at de har lærerne har 3 ugers praktik, og pædagogerne har 5 ugers praktik om året til det her. Når vi så hører Niklas Herre tale om al den her sensitivitet, man skal kunne have for at imødekomme ADHD'erne, de her børn med ADHD, og når vi hører Jakob Eli taler om, at der er lærere, der mangler kompetencer til at arbejde med de her børn. Og når vi hører pædagogforlægere sige, at der er mangel på samarbejde mellem lærere og pædagoger, så tænker jeg, at der måske er sætter ikke har penge nok til at udvikle, til at give studerende flere ugers praktik. Fordi det er det kræver for, at en lærer og en pædagog skal udvikle sin sensitivitet til at kende de her diagnoser og kende de her børn. Men 3 til 5 ugers praktik om året er ikke nok. Så jeg tænker, vil de her politikere arbejde for, at centrene får flere penge til, at der kan være længere praktikker?
Einfalder spurninger, jeg husker eisene til kommer vi en einfald og svære. Vi begynner vi Folkafløtsjonen, Gjersvald. Ja, altså, da man har en trobeløyga, så er man nødt til å løse den. Og koster han penger, så er man nødt til å bruke sånne penger. Så man kan ikke, det er sånne trobeløysen her blir ikke gratis. Jo mindre vi gjør, jo før vi sitter inn, jo mer koster det 17 i samfunnet. Og hva utørselig svære til handa spurningen? Jeg vet ikke, jeg kan ikke svære på. Rosa Samuelsen? Altså, det er nøyet å hitte etter utbyggvinnene til læreren og nomsfrøyngen, om utbyggvinnene noe godt sammensett, og at det var bei nomsfrøyngen og læreren etter utbyggving, så at jeg kunne klare eller mekne oppgavene som de har til daglig. Så ja eller nei til spurningen? Skal man sette flere penger i alt til det? Sjølvan skal man det, ja. Bjørkdam? Ja. Ja, jeg hører at man gjør atterfæren til å bytte nomsfrøy utbyggvinnene opp, som man kan velge sergrein innanfor den særlige tørven, og det har alltid eisene vil det være godt om man gjør det til, kanskje vi følger den eisene, men særlig at det var et kraftfag, både for lærere og for nomsfrøyngar. Det som skiljer det et velfag, og det har alltid, jeg synes det er ørkelig, man kan råkne ut at det er egnet til at være en flotje. Men hva er det Sverre til? Sverre er sjålvande, ja. Takk for det, Paul Trond Pedersen, Gjersvald. Jeg skal svære helt kjøtt på det sørste. Jeg er sjålvandes penger, man er jo bruk for å sette mer penger, jeg så skulle det settes mer penger til. Men jeg har alltid øyelig viktig, og det som jeg alltid øyelig godt er velstående, og til pedagog, flere lærere og felene, jeg har bjøret at noen flokken inn med at ta som er stingene. Så jeg tror vi heter man løser seg en samstarv i midtelen til everande felene og landet, så at man kan finne en skille grøløst. Det er ikke alltid at vi politikere vet alt om at vi må også gjøre det sammen med fagkunnlagene hvis vi skulle ha en nødgave av kjipen. Takk for det, Birta Arke ur framsøk. Ja, jeg halte til at det er godt at få langere praktikk inn, så man får noen praktiske rønter under oppbyggingene, og man får fortjeng til det. Annars så husker jeg at akkurat inn i oppbyggingene, at det løser ikke trobeleggene for de som langt er ute i Ørsnån, så gjør det nøyet at ha skeier og etter oppbygginger innenfor Ørsnån, og vite hva det skal gjøre og hva det skal hytte etter. Og man kan skrive en ordentlig atlan fire, hva er det som man vil vise ned, og så folk ikke at de må benke på horer for å få det gjort noe som jeg bruker for, men alt er til rett slagt, og at man husker tingene i døgnen fram og noen. Så Sverre, einfalda Sverre til utørslige spurningen, hva er det til? Jo, jeg har alltid godt at man kan ha mer praktikk, men det er andre ting som skulle gjøres. Takk for det. Jona Nikolaisen, Miflasjen og Gjersvald. Ja, jeg har alltid absolutt at det er verst hitjester, og de som langt er i utbygging, de skulle jo få en etter utbygging, og de som er under utbygging kunne kanskje finne en praktikk til samme pedagogen og læreren, så det ble tvørfagligt på en av veien. Så ja. Takk for det. May-Britt Johanna Reina ur Framtasjen og Gjersvald. Ja, jeg får Jakob Hans at komme og svare. Det som vi ganger mest inn for. Stånen arbeider ikke noe vel, og det vil kanskje sette penger til en stån, men så ikke til neste, så man strandar i en lærestans og i skipene. Og vi atlager til at sette en badnamaler som hever alle stånene under seg, som kan være alle stånene som er i skipene. Så läs man färd här arbeta bättre sammen, så att pengarna kommer ur samma kassa, så man får bättre storstör. Det ska lösa så. Hur snäcka pengar är till rejer till att sätta av? Ja, till 200 miljoner. Är man sinna till att sätta av till att öka om öka. Tack för det. Jag kunde också med sportera Rose Samuelsen till det sambandsflashen här att oss om att första kycklingar skulle sändas av landet om hjälpen inte är till stigar i förrjun. Hvordan är vi vidtjande att de har det om hjälpen inte är till stigar? Skulle det så äsna sändas av landet? Utgangsstödet av sambandsflashen är det först och främst skulle få att ha vittjer det har bruk för i förrjun. Och det är nöjet hittet alla kipan som hon är och så får uppbyggdan av nödjon så att det är samstarv i mittlen, alla instanser. Så att det är badne och törven kör badne som utgångsstöd. Men till nämna om hjälpen inte är i förrjun så skulle det sändas av landet. Är det ett gott utgångsstöd jag gänger ut från? Det är ett negativt år att säga sändas av landet. Vi har öjlande gå runt av att det är nökor som inte är inte vill förlägga till att hjälpa i förrjun att man finner till på i Danmark och kommer hem efter. Vi öjla gå och ursligt.
Så att så hvis vi inte har tillbøyene til de bøttene som eller ungdom som vi har, så ska man möjligen affära ärstande. Men utgångspunkten är först och främst att det skulle vara för. Jeg kunne huske meg at spørsmål øl til at nå talan om et komplekst øke til at det hjelper timen som har at det snurrer seg om, eller at det en felags samfellagsoppgave, om man kan si det så. Det følger om alt fra vittjer til arbeidsløy og utbygging og annet. Hvordan får vi helseversk, allmannaversk, skolaversk og avhørende at arbeide sammen? Har de nægge på det? Jeg kunne huske meg at vi begynner ved fremtiden. Hva er spørsmålet? Men hvordan vi får alle instansene til at arbeide sammen? Det snurrer seg om hjelp til at jeg det. Altså her med en hoporsprøyting til, altså vi hadde et øyelig godt framlegg av pappa til Løyv, om Løyv til hånd, og Løyv til Løyv. Og det her vi skulle være, vi skulle ha et bredere samfunn, vi skulle roma alt. Takk for det, Jona Nikolaisen, samme spørninger. Hvordan får vi instansene til at arbeide mer sammen? Så säga helt ärligt, jag har inte ansvar för det, men jag också alltså man måste lusta ett time experten som är då och ögonen och så man kan man så finna energiläge av lotion. Tack för det, Birta Arker, framställt samspårningar. Jag har alltid till att man må också om vad är det som är nöjligt att göra och vad det har faktiskt bruk för det. Och då gör man attlandning kan man också om stingen fram och undan så är att man inte så kvar som stroplag uppsanta som man gånger finner det kan man så ska göra. Alltså hävet det klart fram och undan hette det som heter bruk för och hette som ska göra. Tack för det, Paul Trent Pedersen, Joshua, samspårningar. Ja, jag halt alltså det som är ute att ta färslan allmänna stånd. Till en ett byråkrati, till öliga målsvitcher och till öliga lite samskipande mittelståndar till allmänna ståndarna i fargen. Jag aldrig man förhitcha efter hur vi uppbygger den allmänna stånden eller hur vi kunde bättre med sitt tinge i målsvitcher att du kan släppa in hitcha jag går runt. Hade sänt ett brev in till allmänna stånden om akkurat och till vi halsvärst att göra så att man får en bättre samskipande mitten alla de förska ståndarna. Men hur gör man det? Ja, men jag ska inte akkurat svära hur man ska göra det. Jag kunde ge mig tankar runt det, men jag säger alltid, vi måste få några fagfolk in och mäta om det. Så byråkrati och målsvitchen är öjliga länkor när de får i fargen. Och till hela tingene, det är en familj som är ett fyra och du har en bad som är strävel, ska köra i jögnet, det är så skallt i jögnet allt samman av gången. Alltså folk är nästan värre fyra än badnet att du annars får göra jögnet. Att du blir sånt där nya brott byråkrati och målsvitcher och öronen. Så vi må på en eller annan måte få nya brott där som vi får göra mer uppe och lättare att komma i jögnet system. Tack för det, Björkdam. Samma spurningar, hur får vi instansen till att arbeta mer samman? Ja, det är just ordentligt och särskilt badnasyk att ska öka någon som tar det här boje tojen nästan borster och det är otroligt gott och man är ärsna gång till att man går tillgången som är samstarv med allmänna västje och alla ärstånar och där har man haft några år tillbud till barn som har finnit autism stavfest och här är det omlai 100 barn till eller som är i här och det som vi önskar är att alla barn vi alla erbjudanden kommer för i här och allmänna mäter att det är omlai 400 barn men det kostar bara 1 miljoner av till att detta långt är en skipan som är uppe i Köre så det är upplagt alla första som ska alla gång och som skiljer så är det i välfärdslånen som så inte blev samtidigt i löktingen så det är men helt så till realistiskt han inte blev samtidigt i ja ja det är väl så annat på om det inte löktingen så väljer att köra att sätta det igång men det är det är klart och det visar sig att det hjälper öliga väl. Och så också lyckas sig ett annat det är att man sänder folk av landet och det är man otroliga eisne nekvar otroliga kjeliga stöver. Jag hade vi minnast Lutla Peter och det är inte näka som jag har yngst man gjort det än och en mamma skrev till mig det är otroliga kjett och det är kvar nere och det vill jag gärna släppa flytta hem så det vill vi kanske här nu live tog jag folk flott til Danmarkar, og det vil jeg ordentlig gjerne heim til her tar nettverket til her tar liv, det er ikke å være, men jeg tror at jeg får bedre tilbå,
innanför skola och till det som är viktigt för det att bötterna lära och för att det kan ha en god framtid så väljer jag att det ja, vi må föra vidare så att släppa till årarna Rosa Samuelsen samma spurningar hur så får vi ett instansen till att arbeta mer samman. Det är nek för arbete i gång till dem som går tillgång till hon är igång och hon ska ändras och vikast så att hon är fänder in i skola och barnagär inte en nätverksfond som är nu och det är en initiativ som arbetar gå tillgång med. Vi tar en människa att för salar hälsa hon ska sättas igång och nu är det akkurat samtidigt och i lökten en ska göra en människa att för rehabilitering och det ska eisen göras så ser man vi ötlans ner så är vi helt otroligt väl vid igång. Men det är bara att sätta pengar av så att det blir till att verka. Tack för det. Paul Hus Solstein, samma spurningar. Ja, alltså, jag håller till att det som är allra störst nyttigt är att politiska skipan ser allvaren i som målen. Och ta hon ger det så har hon kanske också lättare vi att lusta efter till särkonlagarna som nu ena för era öknon. Och så kanske fylja till särkonlagarna och till att alla någon som är i samband med salarhålls i följen. Det däckar ju så nägg. Tack för det. Arne, vi färrar runt det så att jag luggar vid om det är en spurningar i salen och tar det. Ja. Jag alla heter Hans och jag sitter som tilltagslimmer i ADHD-nämnden. Först vill jag tacka för att det jag faktiskt fick svär på också näckvar spurningar och sånt som jag har haft men jag har ju en spurning och till att vi har några hjärtamal i ADHD-nämnden som ständer 18 för er. Att vi vill ha bojetöjna till utgröning borstor, bättre vittjer och just kognitiva vittjer och bättre förläggarmänning av skol och stålnån. Hettar här näka som tycker av lockor vill arbeta fyra och täcka vi och tycker skra, eller kan man ska säga. Att de vill arbeta med ner. Det är bara i huvudpunkten vi vill täcka som vi har tidigare vid iveskrifterna. Här har man med landa tar man stora och säger till att det har inte finns några pengar till ADHD, arbeta vid ADHD, men det finns pengar för skälliga ställen innan. Är det vilja till att göra rammarna för att det var arbete regulärt för ADHD och just det är min spurning. Ja, jag huxar att lofta då jag inte kött att jag vet är det några som inte gänger in för det att man ska gänga in någon till ADHD för landa möte. Finns det något visst några som inte framtaget? Framtaget är hälsopolitiskt att det är en törver och heilvax öknon vi vet med landa för cannabispatienter och det här är eisen ett öke som är prekärt, ett öke som är försönt och det tar framtaget fullt under vi. Just titta på undervitt. Jag huxar jag vet om det är några som inte tog undervitt. Är det några som inte tar undervitt då? Arvid färre runt det alltså också om det var onkel annar spurningar eller vimaskink eller ahhetan. Bara jag vet inte om du täcktar av tog. Det är onkel som rattar handen upp här nere. Ett månad nattstad Steintun och arbetar i skolan och Trönne och Sername. Och bara lite vi med till politikerna kanske att inte om man lovar näka nu med helt ger också att han det är att ungen nämnt skolan och Trönne som är tillfått till vi att det och jag bara säger här är det är ett kanske tillfått till som inte trövas i vanliga folkskolan. Men vånant är det plats för dem i skolan visst det här det vill jag vara. Och jag vånar inte att det händer att du närkan då att nämligen nummer 15 inte vill det vi. Men bara en anmärkning om att här var det i hoa. Att kanske att skolan inte vill nämnt så vill nog nämna för att det inte ska vara glömt att ta i pengar vid 8 år. Så det var bara det. Tack för det Hessa Ahedanna. Är det några andra som har en vimerskink eller spurning och vi får runt av? Lytland? Ja. Jag vet inte om du får mikrofonen här på. Ja, nu är här uppe eller? Eller du kan bara komma ner här på sprida spårning som du sitter här.
Bara en stort vimersing som så, nu är det här som så ett upplysande tilltag. Och jag säger munnen i lägen om att det är viktigt att inte att linka intelligens och ADHD. Alltså det är inte längre samma, det är inte någon intelligens eller manglar intelligens att göra. Niklas Heri kommer att göra till en annan feilslutning. Han linkar i kreativitet och ADHD. Det är skaft att göra det. Det är inte så bättre att Niklas Heri är kreativ till han, tror att han har ADHD. Det säger han nej. Han är kreativ människa grundläggande och på trots av han har ADHD hur han mäknar ödlas här tingsna. Ikke tror att han har ADHD. Det är viktigt att alltid att inte att utföra vi tar för att han linkar till vad han var. Tack för det. Tack för det, Hessa. Hej, Anna. Jag vet inte om vi har flera spurningar är vi runt av. Ja, gör så väl. Hallur Djurus ställer upp för framtid. Mot äldsta och mot yngsta barn har bäge eller har finns stafast ADHD. Kvartset av dem vill de hava heilvägen som de finker. Det finker det ringt ut. Jeg vet ikke om at vite det, jeg har ikke hørt det her i dag. ADHD heilvæver i verleggen amfetamin, og det blir selt av gøtene for nekva penger. Det nekker som er hukse om at aktiviteter til bøttene som har ADHD nekv bedre enn kanskje at medicinere det. Jeg kunne hukse om jeg har hørt saksene hukse om det. Ja, det var helt kjøtt. Paul Husholstein, jeg vet ikke om du har en vimersing til at det er? Nei, altså, jeg kjenner til bare Ritalin og ikke Ritalin, og jeg har som så ikke noen vimersing. Rosa Samuelsen? Jeg har det er sjefrøyen 100% som tekster det her. Bjørkdam? Ja, altså jeg ser frøyen, men helten er at det er kognitiv terapi, så det skal helt vist eisene. Paul Trønd Pedersen? Hatt er noe som ser for meg å definere, så jeg hadde ikke svære på andre spørninger. Det kunne helt vært tømmer og større, at noen som svære akkurat som spørninger, jeg hadde ikke at vi er kompetent til å svære akkurat som spørninger. Birte Arke? Ja, jeg har alltid æsset til at det må takkast, og så hittar efter det i hver eneste føre, og det må være det som er særkunnene for det som gjør det. Jona Nikolaisen? Jeg er ikke nægget sjefringer, men nå har vi tidlig truslø, og ta trea er så riktig øyelig vel, så altså mamma sjående lort etter Torme, og han er jo eksperter og gis ner, så jeg har alltid for bare enda vi tog. Og jeg kan ikke ut fra at det er konsensus og i fremtiden? Nei, det som det stått at lenge at vi har atlet til einstaklingen, altså sjuka, og så er det atlet til samfunnet. Og det er en sannrønt at med en person av Ritalin, noen ender ut i at det svarste markedet. Så du er samtidig vi Hattle Djurus? Vi var samtidig om det her, men kognitiv terapi sammen med medisin, og medisin aller størst, har ikke Amerika. Og så er det siste mulighet til vimersing eller spurning er vi fer rundt av. Nei, men så halte jeg at vi fer rundt av. Jeg kunne huske meg at vi enda er senter her som vi börjar. Til få 1 minutt hver å svære på hva tid for å gjøre for å bøte om omstøvende til Taimon som har ADHD og erværende tarra. Paul Hus Solstein, du börjar 1 minutt, kjørsval. Ja, jeg skal enda som jeg börjar. Det som har aller størst tøtning til det her, at 18-4 et bad med ADHD er øsne en hel familie, så vi var skyldig til at hjelpe dem å lykke fra til de kom av stålen, til å se vøkkestove og til de færre skolen, og hjelpe dem å gjøre det så løsner at begge baden og familier kunne ha et vanligt liv og gjøre alt det der tøyerskøyer. Takk for det, Rosa Samuelsen og Samarbeidsplassen, Kjørsval. Ja, jeg er pura samt i Paul, jeg skal ikke ikke gjøre det som han sier, men jeg er pura samt igjen. Og til det som jeg er på vel på, det er særlig at det ble til virne, og takke hånd om familiene og bøttene, og særlig alt det som jeg har særlig tørre å gjøre. Så det ble til virne fram om alt. Takk for det, Bjørkdam og Janne Fløsjen og Kjørsval. Ja, takk. Jeg vil begynne visst til salarhälsa og kroppslig hälsa att det ska jämsättas på ju hur man får att bjöa av vitcher och äsne att vi får kognitiva vitcher men vi lovar äsne och jag har väl skra och köpa salarfröing till botten ung
Og jeg har alltid at en familjerådgjøring til familien som rundt om, begge til voksne og bøten, så eier familien eisnevradrin inn til ganske til alle tøtninger med kloster. Og så det sånn til vi voksne at, som vi hørte Tormod Stora, at til en øyne store bølger så det utrolig negg som genga og ikke har finnet utgreinan, og at man sørger for at de får til vidtjer som krevst, så at de kunne lovtaka i okra samfellet gjennomført ved et eller annet. Takk for det, Paul Trond Pedersen, utrolig. Takk for det. Jeg begynner ved å takke at jeg hadde fellene og fire etter dagen. Jeg har alltid fantastisk at man slipper inn til sånn og høyre så gav firelestere og han gav en enda som Niklas Herre kom vi. Men vi må nye prøve dette XL-arske som vi litt køyre etter som samfunnet. Vi må også færre, vi må båre langt nye og hjørstene og høtt og armer og annet. Hvert det som vi har bruk for i som samfunnet. Vi så ikke at de har det til en avbjøring som men det kan løses, men til også familien som 18 Altså, hvert henter vi som familien 18 du skal strøyes ved målsfølger, du skal strøyes ved dubb opp om alle veien i jobben. Det kan bli øyelig tungt kjønne familie. Og man kanskje skulle jo omhugs øyne som ikke kommer frem med. Vi har øyelig enn noe gøy av det, man snakker om omletning av familier og annet, som kanskje ikke alltid den beste ideen. Kanskje skulle du gjort en depel, så at du kunne avlaste nøkker av som foreldre og gjerne stått at hun et vikeskifte om mannen eller annen hver mannen eller så. Til også sånne ting. Takk for det. Vi må fra å gjøre Birta Arke ur framsøkt Kjørsvall. Ja, jeg har alltid først og fremst til at man blir kjenter, for til at man har en avbjøring, og så tar man ikke verst ved det, at man så ferdig hjelpen som man bruker for det, og den som man fer til vet hva man skal gjøre. Og det er folk som rundt om har foreleggene til det som det skulle gjøre eisene. Og det har vært opprafest ved vitan og kunding, og at han fortsatt ikke skal til at hun nøktant, så er det folk får gjøre det som det skulle. Og alle nødgjørende. Det er som det. Takk for det, Jona Nikolaisen, Urmiflasjen og Kjørsvall. Takk for det. Takk for det tiltaket, og takk for i kveld, hvis jeg ikke får helse på alt det kan. Grunden til at jeg stiller opp til at jeg vil gjerne være på ljøs av midten av ADHD og tar troblegger som lesende heva. Og at jeg ansetter retten til at Heimon som velger affære under en utbygging. HF for meg en overhåndstør avbjøring til at jeg har det som jeg har. Jeg har alltid stått litt ved kvørst og alt det til funnet, men at man bygger en skola som ikke kan roma mer til borste vi, halde jeg selv. Så ja, jeg mister meg selv av borste. Jeg kjenner det sikkert alltid. Men lukker meg ikke. Bøyetøyen skal borste, det sier vi det i midtflasjonen. Og jeg halde at man skal søtte mennesker i stedet for en diagnose. Takk for det. Og så skiftet ditt manning ur framtidsk noen, men framtidsk Kjørsvall? Jeg hukte jo i Medical Journal of Today, og her leser man, vi vet ikke ADHD, at heilevarer en løtevinninger, men avlengene det hervelige i langtene. Tøy melder framtidsk til at vi tidsjer mer et naturmedisin, som cannabis, som i øyne kontorskriften viser å være særlig lovende for akkurat død. Men først og fremst natur, og ikke medisin. Jeg pusher ta ganga eisne kvitunkel. Takk for det, og jeg er ferdig at takk at dere vel evne for at tid lottoke, og tiltak som sagt kom i enda, men åren for bare Silvanstøtter lykke å si noen år. Takk for det. Ja, jeg har omgang kommentar til Nakab Hersson. Men jeg vil si takk for at du kom dit der, og det er faktisk ordentlig rørende til å synes at det kommer så mye folk til det at vi altså ikke vant det. Og så vil jeg si at selv om vi er fele som har vært til i 24 år, så er vi under 30 limer. Så om tid er det AHE og at jeg slimer til at de hadde fele noen, så kunne de gjøre at jeg omvis dere hjemmesøyer som adhd.fo. Og dette noe som de gjør øyne for. Det koster 200 kroner om året. Da de tar just det som lim, så skulle de ikke huske om det her atter. Og om man er ro at gjalda møyre, så man hjertelig velkommen til.
Og det det øsne noen fele som langt hava gjørst, og vi vil si takk til deg, de andre sier at tiltak ikke kunne være jo det, så vi vil si tusen takk til Megt og Torsjana kommune og Atlantic Airways, og så sjølvand i øsne Norrlandhuset, så jeg håper at hit har lært og snutt ut det, og jeg var kanskje også veldig samt i Oslo, og så vil jeg bare si takk for det.